Good morning, Wolfgang! Du hører på Wolfgang V. Wolfgang V. Uncut. Rollen din, du er professor? Jeg er høyskolelektor, heter det på norsk. På norsk, ja. Det der ordet professor har kommet fram når vi på engelsk, vet du, så heter det assistant professor. Akkurat, ja. Og når jeg kommuniserer med mye fra utlandet, da, så sier jeg assistant professor, og de har en tendens til å sløyfe, mange av dem i hvert fall, sløyfe den første ordet. Og ja, da blir det, henger igjen bare professor. Ja, ikke sant. Og det har blitt en del ganger så prøvde jeg også å få fram det der slags. Da. Nei, det var ikke så viktig. Men på norsk så er det høyskolelektor. Akkurat, ja. Å forklare det på engelsk, ja, det er jo sikkert litt krøket i seg selv. Så professor, det er en veldig enkel greie. Og det er jo nesten gått, er det gått litt inflasjon i det professoruttrykket? For altså, er det lettere å kalle seg det enn, eller det er jo en titel, men altså er det, kan man bruke den titelen litt sånn som du sa nå, litt dynamisk, eller? Ja, jeg vet ikke, det er noen som er, jeg har inntrykk at noen er mer opphengt i titler. Jeg selv er ikke opphengt i titler i det hele tatt. Når jeg var ung, så var jeg nok litt mer opptatt av titler og sånt nå. Men så etter hvert så lærte jeg en god del professorer å kjenne, da, og samarbeidet litt og alt det greiene der. Så, det var jo bare vanlige mennesker. Mm. Og hvorfor skal vi slenge? Ja, for meg så er ikke den titelen så viktig, altså. Jeg husker ikke, jeg leste mye sånn tegneserier og leste barnebøker da jeg var liten, så alltid professorer, det var de smarteste, mest geniale, også de rareste eldre menn. Så det var jo figuren av professor, og det er nesten som populærkulturen har gjort professoren, altså trollmannen, som er den kloke trollmannen Gandalf, har nesten blitt professoren i moderne, skal vi si, litteratur, eller sånn ungdomslitteratur og sånt. Det er der i hvert fall mitt første møte med professoruttrykket var, da. Ja, jeg vet ikke. Det er kanskje, jeg tenker på at opphengt i titel. Det er fortsatt så er det nok en del mennesker som er opphengt i de titlene der. Og det er klart media og så videre er jo veldig opphengt i det. Ja, har du sett sånne kronikker hvor noen bruker titelen sin til å skrive om noe som egentlig handler om noe helt annet enn det de, som er virket deres? Ja. Ja. Professor i IT, eller sånn informasjonsteknologi eller data, så begynner du å snakke om innvandring eller økologi eller altså helt andre ting, så du har bare, men jeg tror mediene er veldig interessert i å bare sette den autoriteten sånn at folk skal skjønne at kronikken er skrevet av en som har akademisk bakgrunn og sånt, at det brukes på den måten der, da. Ja, det er nok det. Det er klart, det er nok en del folk som fortsatt så synes det er viktig når det er en professor som sier det. Mm. Det er nok det. Ja, det er noe sånn, det er en sånn liksom tyngde bak det, men det er liksom rart hvordan de titlene blir sånn misbrukt i de sammenhengene. Det er sånn det gjelder, jeg tror det er mange som ikke er interessert i å bruke titlene sånn som deg, da, men det, jeg tror mediene er veldig på at du må være, dette er deg, ja, og du er det du har studert. Ja, ikke sant. Så, ja, hvor skal vi begynne med denne spennende reisen her, da? Det er jo, skal vi hoppe helt tilbake i, eller kan vi si sånn, nå foregår det utrolig mye innenfor den store sekken som nå ikke lenger nødvendigvis kalles UFO, men nå har det også fått et ny betegnelse for å, hva er det amerikanerne kaller det nå? UAP. UAP, ja. Er det den stueregne versjonen av UFO det nå, eller? Det er det nok, ja. Ja, det er det. Det har vel en lang historie, fordi at UFO-begrepet som sånn, den var jo litt befengt. Altså, det, med en gang du begynte å bruke det ordet der slik, så var det liksom, er du... tenker du klart, holdt jeg på å si. Nei, ja, ja, ja. Det ble lett latterliggjort, da. Mm. Og vi har jo en historie på en professor som jeg kjenner godt, som var interessert i UFO, da. Og han var jo en astrofysiker i USA, og var spesialist på sola, da. Mm. Og skrev papers på forskning på sola og så videre. Og hadde en god del ute i
vitenskapelige papers da. Og så hadde han jo lyst til å lage noe på UFO da. Fordi han var interessert i det, og lagde en skikkelig vitenskapelig bit på det også. Og så opplevde han det at papiret hans ble ikke akseptert. Så det ble ikke gitt ut. Og han ble jo litt overrasket. Hvorfor det? Kvaliteten på dette papiret her er like bra som noen av de andre som jeg har levert og fått godkjent. Så lurte han på hvorfor. Hvorfor ble den ikke godkjent? Jo, det var fordi han brukte ordet UFO. Og da var det per definisjon useriøst. Og dette var i 1980, det er lenge siden da. Og han ble jo veldig opprørt, og han forstod jo også da hvorfor det ikke var noe vitenskapelig paper på UFO, for det ble jo aldri akseptert i vitenskapelige papers. Og så dannet han sin egen society, han og noen andre professorer borte i USA, som heter Society for Scientific Exploration. Og de ga ut sin egen Journal of Scientific Exploration, hvor slike ord skulle brukes. Så det var litt spennende. Men det er klart også, når jeg startet med det greiene her, da var jo, alle brukte ordet UFO, og når det oppe i Hestdalen begynte å skje, da, det var ikke 1981, lenge siden, så brukte vi også ordet UFO, altså jeg og de som jeg jobbet sammen med den gangen, de brukte ordet UFO når vi snakket om fenomenet i Hestdalen. Altså, men etter hvert så fant vi ut at det ville være lettere å få vitenskapsmenn med hvis vi ikke brukte det ordet der, men brukte et annet ord. Og vi fant på ordet Hestdalsfenomenet da. Liksom litt mer utenom den der fastlåste bildet som mange personer hadde på UFO, for det var jo også mye lysfenomener og så videre, som ikke nødvendigvis kunne se ut som det som mange forbandt med UFO. Og da gikk det mye lettere. En mer agnostisk inngang på det gjorde også at da ble forskere og akademia litt mer tilbøyelig for å bli med på det når det ikke var så eksplisitt nærme UFO-et da. Ja, ordet UFO, det var liksom per definisjon, da var det useriøst liksom. Og forskere var jo kanskje ekstra påpasselige med å blande seg bort i sånne ting. Selv om under mine samtaler med alle de forskjellige forskerne jeg har vært borti, så skjønte jeg at de var jo egentlig veldig interessert i dette her, men så lenge jeg brukte ordet UFO, så måtte da trakte dem seg nesten litt tilbake. Og forståelig nok egentlig den gangen, men heldigvis så er det gått i en riktig retning nå da, at det blir mer akseptert. Nå brukes ordet UAP og UFO nesten litt om hverandre, men aller mest er da UAP som brukes, Unknown Atmospheric Phenomena. Akkurat. På engelsk. Og det gjør faktisk fortsatt, det gjør det enklere, fordi at tilbake til UFO igjen da, og det var jo filmindustrien som kastet seg over det begrepet og lagde de filmene, ikke sant? Med masse fantasi og så videre, og skulle en av forsker begynne å koble seg inn på den biten der da, så det var nok ikke lett. Nei, UAP heter det nå. Ja, ikke sant? Eller Hestdalsfenomenet. Hestdalsfenomenet. Altså, det var jo, jeg husker jo også, jeg tror mitt første eget møte med UFO fenomener, universet, konspirasjonsteori, det må jo ha vært X-Files, som jo tok hele verden med storm da det kom på begynnelsen av 90-tallet.
Og det var jo også med på kanskje piffa opp en ny bølge med UFO-interesse, vil jeg tro, kanskje? Ja, det var det nok. Mm-hmm. Og det noe heldigvis, sier jeg igjen, altså, eller min, jeg kan også si, min første interesse, den kom jo under studietiden. Jeg studerte i Trondheim, utdannet meg til sivilingeniør, og dette var i slutten av 70-tallet. Mm. Og når jeg gikk hjem, min første UFO-observasjon, jeg kaller det UFO nå da, mm. Det var når jeg gikk hjem fra høyskolen, altså Gløshaugen, og gikk hjem til studentbyen som jeg bodde på. Klarværsdag, solskins, det var ikke sommer, det var tidlig høst. Men så kom en flygende tallerken over meg. Altså. Og det synet der, selv om det er mange år siden, det husker jeg ennå. Jeg kan forklare hvordan det så ut. Det var en tallerken for meg, sånn som sikkert mange har sett på, kanskje både bilder og tegninger. Og så hadde den tre bein, sånn halvkuleformede bein under. Det husker jeg veldig godt. Og det kom helt overraskende. Jeg var jo ikke inne i UFO-tema i det hele tatt den gangen. Jeg var student og tenkte på det, og så gikk jeg hjem, og så kom dette her om meg. Og det gjorde inntrykk, for å si det mildt. Hvor var det ved Gløshaugen NTNU-området? Hvor nøyaktig var det hen? Det var mot Berg studentby. Hvis du er litt kjent av det, så ligger Bergstudenten rett syd for Gløshaugbyen. Mm. Og så når jeg kom liksom rett ut fra høyskolebygningene, kan du si. Og så er det liksom litt åpning, og så går du litt nedover, og så svinger du opp til venstre, opp til Bergstudentbyen. Dette er jo ikke så langt ifra Lerkendal stadion heller. Og samfunnet? Samfunnet er på den andre siden. Akkurat. Så dette er syd. Mm. Syd for Gløshaugen. Det var solskinn, det var klart. God utsikt akkurat der jeg var. Mm. Så jeg så det klart. Og så, ja. Da begynte nysgjerrig som jeg er, ja. Det er jo nysgjerrigheten min på teknikk og den type ting, og hvordan ting fungerer, som brakte meg til høyskolen i utgangspunktet. Og da fikk jeg noe å tenke på, og dette hadde jeg lyst til å prøve å finne ut mer om. Men vi må tilbake til selve observasjonen og øyeblikk. Altså, hvordan tok du det her inn da du sto der og så det? Og var du alene da, og hvordan tok du det videre opp i hodet ditt da du kom hjem? Ja, nei, jeg var alene, ja. Mm. Så jeg fortalte vel nesten, jeg tror ikke jeg fortalte til nesten noen, ikke noen studiekamerater eller noe sånt. Nei. Det var jo liksom på en måte et felt som du ikke skulle snakke om. Nei. Var det altså mer enn tabu, eller var det, hvordan, hvis vi kan prøve å sette det opp mot nåtid da, var det ganske likt som nå egentlig? Ja, det var nok mer tabu den gangen enn det er nå. Nå har jeg inntrykk av at det løsnet opp ganske mye, og kanskje noe spesielt i det siste da, verden over egentlig. Men den gangen, dette her var på slutten av 70-tallet, da var det tabu. Altså, du hadde grupper den gangen også, som var interessert i å jobbe for dette her slik, men innen vitenskapen for eksempel, så var ikke dette her et tema engang. Mm. Som ung forsker, student, og så gikk du da umiddelbart inn i en sånn problematiseringsmodus, hva kan det her ha vært, eller var det så visuelt åpenbart for deg hva som hadde skjedd? Jeg så det jo helt klart, denne tallerkenformede farkosten som fløy lydløst over meg. Og
jeg lurte på hva det var for noe, men jeg skjønte jo med en gang, det var jo det som ble kalt UFO. Hvor fort gikk det? Det var vanskelig å si. Jeg kunne ikke si avstand til det, for det var opp på himlen. Mm. Men det var såpass, kall det nærme, eller at det var såpass stort, en av delene, som gjorde at jeg kunne se detaljer ganske, ganske tydelig. Så nærmere enn hva vi ser et fly som har tatt av fra en flyplass i verden? Ja, hvis jeg skal anta noe, nå må jeg anta en størrelse, hvis du sier at det kanskje var... Nå bare gjetter jeg at hvis det var 10 meter i diameter, da, bare for å ta et tall, så var det nok ja, kanskje en ja, 150-200 meter unna. Mm. Men det er klart, det kan ha vært lenger unna også, men da var det jo tilsvarende større. Da. Minnet, for det er vel noe sånn som har gått igjen som en kritikk mot UFO-observasjoner, eller som et sånt sjekkpunkt. Ligner UFO-en veldig på hva populærkulturen har fremstilt UFO-ene populært som på 50, 60 og 70-tallet? Var det mange sånne similariteter der? Ja, det var ganske lik de bilder eller figurer og tegninger som er laget. Mm. Det var det faktisk. Mm. Men det er forskjellige kategorier etter hvert som har gått inn i det grønne, slik den tallerkenformen som jeg så da. Men det var jo andre former også, og til dels merkelige former. Og du går på en måte hele spektret for det som du vil anta ser ut som et farkost, liksom, til former og utseende og bare lys, for eksempel, som du absolutt ikke med en gang tenker på at dette er noe farkost. Mm. Og det er det kanskje ikke heller, disse er slik. Så du har hele variasjonen av beskrivelser av hva det er for noe. Var det noen andre i Trondheim som observerte deg samtidig? Det vet jeg ikke om noen andre så det. Jeg har ikke gått ut, ikke ut i media og spurt, eller ikke, jeg sa det vel nesten ikke til noen. Jeg tror jeg sa det til kona min, og hun bodde jo også på samme... på studentbyen, Berg studentby. Jeg tror jeg sa det til henne, men det var vel knapt. Det var vel den eneste. Vi må jo sånn si for unge lyttere, som, det er jo litt absurd at vi må påpeke det, men jeg tror faktisk det er viktig å gjøre det, at for de aller yngste lytterne, så må jeg også minne på at på slutten av 70-tallet, så finnes det jo, kommunikasjon og informasjonskilder av, det var aviser, det var radio, TV og telefon. Stort sett. Stemmer. Så det er jo, hvis noe hadde skjedd sånn, noe lignende i dag, så er det vel først man ville gjort, bare tatt opp mobiltelefonen, prøvd å ta bilder av det, og så gått ut og googlet, og sikkert gått ut på internett i en uke i strekk. Ja, for å finne ut av det her, tror du det? Jo, det ville man nok gjort. Det hadde nok mye lettere kommet frem til allmennheten, hvis du hadde sett noe. Mm. Men ikke den gangen. Da var aviser, som du sier, og kanskje TV og radio. Så for å wrap up den observasjonen, da, hvor mange sekunder er det du... Og hvor lang tid den varte? Ja. Det var ikke så mange sekunder. Den gikk forholdsvis fort, men ikke så fort at jeg ikke kunne legge merke til alle disse detaljene. Så... Hva skal jeg anslå? Kanskje en 10 sekunder? Ikke noe mer enn det. Altså, er det da den kroppslige reaksjonen, er det da litt sånn mer, hva er det jeg ser på himmelen der nå, eller kommer det sånn voldsomt sug i kroppen, husker du det? Det var nok sånn, wow! Ja, visste ikke helt hva... Ja, Men jeg sa det vel nesten inni meg. Ja, men jeg gikk alene der. Så jeg ville ikke spre dette her ut til alle og enhver. Liksom. Så hva gjorde du i etterkant da, både da du kom hjem etter den observasjonen, og hva er det første du gjør etterpå? Nei, jeg gjorde ikke noe mer med selve saken enn at det var en opplevelse jeg hadde der og da. Mm. Så jeg gikk ikke noe mer og undersøkte noe mer der i dag. Du tegnet han ikke, eller? Nei,
Jeg har bildet klart inne i hodet mitt enda, og det brente seg fast på en måte. Mm. Litt sånn som Thor Gotaas sin forfatterskap, han husker jo han kan lese ting en gang, så sitter i hodet litt på samme måte. Ja, det var så sterkt inntrykk at det husker jeg, ja. Akkurat den der slik. Og det som var det rare var at, rare, kanskje, eller tilfelligheter, eller ja, noen uker etterpå, ikke lenge etterpå, så var det en lokal UFO-gruppe i Trondheim som arrangerte et orienteringsmøte. Og det ble jeg jo selvfølgelig med på. Det var liksom sånn, hvis det observasjonen min ikke hadde skjedd der og da, så er det ikke sikkert jeg hadde gått på det møtet. Jeg er ikke sikkert jeg hadde sett den plakaten de hadde hengt opp eller, om at de skal ha et orienteringsmøte i studentersamfunnet var det den gangen, som de hadde leit et rom. Men jeg la merke til den i og med at jeg hadde den opplevelsen hadde jeg fortsatt i kroppen på en måte. Og jeg ble jo med på det møtet og ble med i den UFO-organisasjonen. Mm. Sånn, over 40 år senere, med den kunnskapen du har nå, og den informasjonsflyten og interessen du har hatt siden da, problematiserer du, har du problematisert dette her på hva annet det kan være, om det kan ha vært noen annen form, altså noe som har forkludret din observasjon, og så problematiserte du det, eller var det såpass klart for at du ikke har gjort så mye av den øvelsen, eller? Nei, det var, utseende var veldig klart, men hva som var inne i denne farkassen, eller om det var noe der i det hele tatt, det vet jeg jo ingenting om. Jeg forstår jo personer som sier at dette kom fra en annen planet eller et eller annet sånt noe. Men det kan jo egentlig ikke si noen ting om. Nei. Fordi at jeg kan bare si noe om hva jeg så, og si noe om hvor dette kommer ifra, det kan jeg jo ikke gjøre. Det vet jeg ingenting om. Mm. Bevegde den seg som, skal vi si, på en måte som var umulig? Nei, ikke der og da. Det var, håper jeg, som en krysskontroll, nesten. Fly-hastighet, liksom. Det var ikke noe og jevn bevegelse. Det var ikke noe unormalt med den, sånn sett, med bevegelser eller hastighet eller noe sånt. Mm. Så dette UFO-møtet i Trondheim, det må jo ha vært utrolig spennende, og de må jo ha vært veldig interessert, hvis du la frem historien din, og at dette kanskje var det første stedet hvor du faktisk kunne snakke om det her? Ja, jeg husker ikke hvor i stor grad jeg snakket om dette her. Jeg la det ikke frem offentlig, det var jo det var der og da, for det var jo, de hadde jo sine foredragsholdere som skulle fortelle tilhørerne om foreningen sin og sånne ting. Mm. Så mulig at jeg snakket, nevnte noe for noen, akkurat det husker jeg ikke. Men jeg husker at jeg ble med i hvert fall. Og jeg snakket vel såpass at jeg ble ønsket velkommen der. Men var det vanlig med sånne UFO-sammenkomster eller klubber rundt omkring i Norge på den tiden her, eller var det for at Trondheim hadde veldig mange observasjoner på den tiden? Nei, det var vel vanlig og vanlig. Det var noen grupperinger rundt omkring som møttes der og da. Og vi hadde Trondheim, og så Oslo, og det var noe, eller også flere andre plasser. Det er klart, skulle man snakke om temaet som man interesserte seg i den gangen, så måtte man jo møtes fysisk og snakke om det, og vise frem eventuelt aviser og sånne ting som man hadde skrevet om sånt nå. Det er jo ikke internett den gangen som man bruker nå. Mm. Så det var nok mer behov for å liksom på en måte møtes fysisk og snakke om det. Når jeg ble med i en gruppe der oppe, så vi var ikke store, det var ikke mange
mange, mange personer i hele tatt. Så jeg, var jo hele, jeg husker at jeg hele tiden ønsket å forske på det greiene. Altså jeg kom jo fra NTH, ikke sant? Og forskning, ikke sant? Det var vel kanskje ikke så et ord som var så veldig velkjent blant de andre personene, men jeg talte varmt for at vi, nå må vi begynne å forske på det greiene her. Men jeg ble jo de dannet en forskningsseksjon da, det gjorde de. Som jeg også var en annen fra, som også var student på NTH, som drev da. Og det kan vel hende ha litt med at jeg var ivret sammen for oss, at vi må forske på dette her. Hadde du noen flere observasjoner før vi går inn i Hessdalen og det prosjektet der, fra dette fra slutten av 70-tallet, hvordan spinner interessen videre og oppsøker du sted? Ser du noe mer før du kommer til Hessdalen? Jeg så vel... Nei, det gjorde jeg vel egentlig ikke. Jeg har hatt... Skal vi se, når var det den neste dagslysobservasjonen min? Det var vel i Oslo. Det var vel akkurat i tiden som Hessdalsgreiene begynte, så jeg hadde noen observasjoner, i hvert fall to. Da bodde jeg i Oslo. Og det var akkurat i starten på når Hessdalsgreiene begynte, og det begynte jo i 1981, eller slutten av 1981. Den ene var også en dagslysobservasjon, skjedde på dagtid. Det var også en tallerkenformet, men den så jeg ikke så lenge, fordi at jeg kjørte bil og kjørte i gater, og det var ikke, du måtte følge med på trafikken og så videre, så jeg at det var noe som kom inn, og jeg fikk sett akkurat ved en, når han kjørte mellom noen blokker, så fikk jeg sett litt, men det var veldig kort tid, og jeg hadde ikke sjans til å liksom på en måte gripe fatt i så mange detaljer som jeg så da. Så, men det var en observasjon, det var jeg. Og så har jeg sett så et lysfenomen, som jeg kaller ukjent lysfenomen. Men den er liksom litt mer usikker på, det gjorde ikke så stort inntrykk. Det som gjorde meg inntrykk av den var på en måte bevegelsen. Den gangen var det jo mørkt også, og så det opp mot himmelen, og det at det ikke var en sånn, hadde vært en jevn bevegelse, så kunne det vært å hoppe og si hva som helst, men den beveget seg veldig sånn siksakt, og det var det som gjorde meg litt oppmerksom på lyset da. Og det var også, husker jeg, det var i den tiden som de første rapportene fra Hessdalen kom inn. Jeg tror det var i faktisk november 1981. Så da, det er det som jeg hadde av observasjoner av den type før selve Hessdalen. Det var det. Så det er det, hvordan oppstod, kaller man fortsatt for prosjekt Hessdalen, eller hva er titlen for hele? Vi kalte det Projekt Hessdalen på engelsk da. Ja. Når vi valgte å starte dette prosjektet, det var jo en gruppe som altså, det gikk jo noen år, altså fra det startet i Hessdalen og i begynnelsen når det ble startet, altså vinteren 1981-1982, så var det jo enormt mange observasjoner der oppe. Av lokalbefolkningen? Eller? Lokalbefolkningen begynte å se dette her slik. Og hvem var det de fortalte det videre til presse eller til forskningsmiljø? Eller? Det kom pressen for øre, og hvordan pressen akkurat fikk tak i det, litt usikker på, men jeg husker at i prosessen der slik, så var jo lokalbefolkningen veldig nysgjerrig på hva dette her kunne være. Det er klart, det er jo forståelig, for de hadde det ganske nært på seg også, i mange tilfeller, hvor det en hendelse var jo at når
du sitter hjemme i stua di, og dette ute på landet, ikke sant? Det ikke mange husene som du ser, og ikke noe gatelys eller noen ting. Det langt ut på landet, og så kommer det helt stort lys kommende mot huset ditt, og lyser opp inne i stua di. Det klart, man blir jo litt redd. Kan det sammenlignes med noe, med en bil som ja, billykter? Eller? Ja, det kunne nesten sammenlignes med styrken på en billykt. Mm. Dette var ikke der hvor det var noen veier, det var mot i dalen egentlig. Var det første du hørte om Hestdalen eller leste om det? Det første var vel mediene som begynte å skrive om dette her, aviser. Mm. Og så kom jo NRK inn i bildet også ganske tidlig, og det begynte å spre seg, det gikk jo ganske fort egentlig. Og mye på grunn av at det var så mange observasjoner, og avisene skrev om dette her, så folk begynte å reise opp dit selv for å prøve, de ville jo se det selv. Mm. Og mange fikk sett det selv også. Og da, håper jeg, gikk ryktet, og det ble ganske stor tilstrømming av folk en periode. Og da, i den settingen der, så var jeg blant de folka som ønsket å se dette her selv, og reiste opp, sånn som mange andre gjorde, og fikk se det selv. Og gjorde veldig sterkt inntrykk det også. Hvordan var den første observasjonen eller opplevelsen du hadde der? Det husker jeg ganske godt det også, for det gjorde også inntrykk. Når jeg reiste opp dit, så hadde jeg jo ikke så store forhåpninger om å kunne få se noen ting. Dette var en helg, dette er slik som jeg og noen kamerater fant ut at vi skulle reise opp og prøve å se på det greiene her. Mm. Så når vi kom dit opp, så delte vi oss opp i, håper jeg, tre grupper, husker jeg. Vi var såpass mange, og vi hadde walkie-talkie og kommuniserte. Det var jo ikke mobiltelefon den gangen, så vi hadde walkie-talkie, så kunne snakke med hverandre, holde hverandre orientert. Og vi hadde kameraer med oss. Og ut på kvellingen da, så fordelte vi oss på de lokale fjelltoppene, og holdt på usikkerhet der. Og det tok ikke lange tida etter å ha mørkt, at fenomenet dukket opp. Og det plutselig så begynte som en lys. Jeg husker ikke hvor, om det kom, jeg så ikke hvor det kom ifra, men plutselig så jeg det. Det kan jo hende at det kom ifra en plass uten at jeg la merke til akkurat det. Men det som gjorde inntrykk på meg, største inntrykket vil jeg vel si, det er styrken på det. Mm. Og jeg hadde vel ikke forventet at det skulle være så sterkt. Og det virket også ganske stort. Da. Og vi tok noen bilder av dette her slik. Og vi har jo sånn grovt regnet at det kunne kanskje være en 3 meter i diameter eller noe sånt nå. Men det er klart det er vanskelig å angi eksakt størrelse på det greiene her slik. Men i alle fall, det var sterkt. Og jeg sammenligner det med nesten som et billys, hvis jeg har litt på avstand, det ble nesten så det ble blendet, altså. Mm. Men nå er jo jeg kanskje litt farvet av forventningen min også. Det er jo ikke sikkert at det var så sterkt, men for meg så var det mye sterkere enn det som jeg hadde forventet. Kan du få ta oss gjennom hvordan var det typ den opplevelsen du hadde der? Er det også noe som ligner på tidligere observasjoner, som var hvordan lysfenomenet oppførte seg, og hvordan lyste det opp hele dalen som en slags forbigående greie, eller var det mer statisk? Kan du forklare litt hvordan det spilte? Akkurat denne observasjonen her, det var flere som har hatt tilsvarende, men vi har også veldig stor variasjon i de type observasjoner som er i Hestdalen. Men akkurat denne her slik, det var som en gul kule, eller han var egentlig litt ellipseformet, nesten som en pistolkule. Han var litt
råre avslutning på ene siden. Kilden på hvor lyset kom fra? Ja. Og så den plutselige varen her, som sagt, og den beveger seg rundt omkring ned i naturen. Og ikke så veldig høyt over bakken. Det jo, der som jeg sto, så var den mange ganger nedenfor den nærmeste fjellhøyden, som var mot syd, der som jeg sto i den nordre delen på, det var på Våreskjøen, som det heter, stod helt nordpå der, og så mot Heksekthøgda, hvis det noen som har kjent oppe i Hestdalen, var i den retningen der slik, det vil si sydover fra der jeg var. Og der er det noe sånn litt høyder på den fjellsekthøgda. Og så noen ganger så var lyset nedenfor den høyda. Og noen ganger så kom en over høyda, og så beveget han seg litt, og så stoppet han, og så stille. Ja, lang tid kunne de stå, kanskje et minutt eller noe sånt, og så begynte han å bevege seg igjen. De som så det best, det var en annen gruppe av de kameratene som reiste opp den gangen. Og de var jo oppå fjellet, det var Finsøhøgda syd, og hadde jo veldig god oversikt over hele området, for de så da ned på fenomenet, for de hadde klatret opp på fjellet som tidligere på kvelden, og kunne da se hvordan dette her beveget seg, og stoppet opp og lyste opp bakken. Ja, det må jeg også si, det er også veldig spesielt. Det var som en lyskaster som ble slått på, og så området under lyset ble lyst opp. Og så slo det av igjen. Men ja, det lyst slo også oppover. Så du kan tenke deg at hvis vi skulle lete etter noe på bakken, så hadde vi lyst rett ned på bakken, liksom ikke oppover. Så det var vel noe andre, det var nok ikke sånn som vi kunne tenke at de var oss leta etter noe. Men jeg så også de lyskasser, jeg vil kalle det, det var sånn kjegleformet, altså akkurat med en lyskaster som sprer seg utover. Ganske smal egentlig. Beslo seg på, og så var på en periode, og så var den av igjen. Og de som var på det andre fjellet som hadde bedre utsikt, de kunne se at den slo lyst opp bakken også. Så det var lyset opp og ned. Og litt morsom kanskje, historie kan man si morsom nå da. Det var når dette her beveget seg litt rundt omkring, og så slo den på den lyskasteren stadig vekk, og så stoppet den opp, og så gikk den litt rundt omkring igjen. Og ved en anledning så begynte den å komme nærme de som hadde plassert seg på dette fjellet, Finsøhøgda syd, og som lå og så ned på dette her slik, og fikk tatt bilder av forresten. Og hva vil skje når denne her kommer opp til oss og slår på lyskasteren? Og det er klart, kan du tenke deg, du ser et lys ned på litt over høyda nede for deg, og som slår på en lys, ser det som en lyskaster, og lyser opp, akkurat som om de leter etter noe. Det var vel kanskje ikke det, men. Og så kommer dette her opp mot der du er, oppe på fjellet. Kommer nærmere, og så slår han på lyset. Han var ikke så veldig høy i hatten akkurat da. Men heldigvis så kom ikke lyset helt opp. Og dette her fotograferer de da med stille kameraer kontinuerlig? Ja da. Vi har lagt ut et par bilder på nettet som jeg tok, det ble jo mange bilder tatt, men i sånne situasjoner så er det jo sjelden at det skal mye til for at bildene blir bra. Men det var i hvert fall et par bilder som ble bra. Ja. Og det holdt på, dette lyset her, det holdt på halvannen time. Halvannen time? Ja. Og så ble det borte. Så var det, jeg så ikke hvordan det forsvant. Men plutselig så var det borte bare. Og hvordan reflekterte du over det her i etterkant da? Når liksom det her ekstatiske...
Ja, da skjønte jeg at det som avisen hadde skrevet om fenomenet, eller UFO-en i Hestdalen, som de skrev den gangen, da, så visste jeg, da hadde jeg sett det selv. Mm. Og når du ser sånt selv, så da vet du på en måte at dette er virkelig, liksom. Mm. Det er noe her. Hvis du aldri har sett det selv, og bare hører om andre fortelle om det, så kan du alltid lure på, er dette sant da? Mm. Driver de med fantasier, eller er det noe annet som de misforstår? Men det er klart, ser du det selv, da gjør det noe. Gjør det noe med deg. Det gjorde i hvert fall noe med meg. Mm. Og dette her var jo, dette var i september i 82, altså det var nesten et år etter at det hadde startet. Det startet jo i desember 1981. Så ganske mange måneder etter at folk begynte å rapportere om observasjoner som de hadde sett og ga forklaringer. Og vi dro hjem. Jeg jobbet den gangen som forsker i Oslo, og jeg måtte jo snakke om opplevelsen til mine forskerkolleger. Jeg var jo helt oppglødd fortsatt. Når jeg kom på jobben på mandags morgen etter den turen til Hestdalen den helgen. Men den gangen, UFO, og jeg brukte jo ordet UFO, selv om det var et lysfenomen, så fikk jeg høre at nei, dette må du være forsiktig med. Dette må du ikke blande deg inn i. Mm. Forsker som begynner å forske på UFO, nei, da blir du useriøst med en gang. Dette kan være farlig for din forskerkarriere og så videre. Og så fikk mye sånn der motbør da, ja. Eller varsler, eller kall det hva du vil. Mm. Men jeg ble jo enda mer nysgjerrig på dette her, like. Mm. Og det trigget meg på en måte. Men overrasket deg at det ble så karriererisikofokusert, at ikke det var mer, at ikke første reaksjonen var den samme som din, bare hva er det for noe? At man ble mer, at man gikk mer i en bekymret modus enn en nysgjerrighetsmodus? Ja, i det miljøet som jeg var, så var det nok, de som jeg snakket med i hvert fall, de var nok ikke i den der nysgjerrighetsmodusen som jeg var i. Jeg var veldig i den der slik. De var litt mer på en måte, de hadde nok ikke sett det selv, og det er klart, de hadde ikke det sporet av nysgjerrighet som jeg så i hvert fall. Men jeg har jo truffet andre folk, forskere andre steder senere, som har hatt den nysgjerrigheten. Mm. Men det er klart, hvis de da også i tillegg får se fenomenet, så så vil de gjøre noe, da gjør det noe med dem. Mm. Så jeg vil anbefale alle til å ha en sjans til å være ute i felten hvor det nå måtte være, hvor det skjer sånne ting. Mm. Så gjør det det, så benytt anledningen til å reise ut. For å ta det akademiske sporet, altså hvordan var det en konstant balansegang hvor du følte at du måtte veie ordene dine og være avmålt i forhold til hva du hadde opplevd, hva du interesserte, og den nysgjerrigheten og det ønsket sikkert som bare vokste, at du har lyst til å bruke mer og mer tid på det her, opp mot hva jeg burde gjøre, så med tanke på renommé, karriere, hva kan jeg tillate meg å snakke om og så videre? Nei, der og da, etter den observasjonen, så var jeg vel så oppglødd i så lang tid etterpå, og jeg la ikke noe demper på den nysgjerrigheten min, på å finne ut hva dette her var. Jeg la ikke noe demper på den, i henhold til karriere og den type ting, at liksom UFO skal du ikke snakke om som forsker og så videre. Det gjorde jeg ikke. Og jeg var vel kanskje folk, jeg kan si litt uredd, altså jeg brydde meg ikke. Mm. Jeg visste at det eksisterte, og jeg visste at jeg var ønsket å finne ut mer omkring dette her,
og da gjorde jeg det altså. Du bekymret deg kort fortalt veldig lite om hva andre måtte tenke om dine opplevelser av deg som person. At du ga litt faen i det. Ja, det gjorde jeg. Ja. Enkelt sagt, jeg ga faen i det. Det er jo en sunn innstilling i livet generelt, da, tenker jeg. Ja, jeg synes det, og ikke la sant noe hindre deg, klart. Men i enkelte settinger så har jeg jo vært, jeg er jo ikke den typen som blåser ut om mine opplevelser overalt, liksom. Jeg er ikke den typen. Jeg prøver mange ganger, jeg demper meg litt og justerer kanskje språket litt etter tilhøreren også, som... Så litt avhengig av om hvilket språk som tilhøreren er vant til. Mm. Så jeg prøver på det også. Ok, så etter guttetur, vi skal kalle det, hvor du opplever deg her i Hestdalen for første gang, hva skjer så? Er det da du starter opp, eller er med på å starte opp dette prosjektet som skal forske på Hestdalen? Ja, ikke med en gang. Jeg tror at... Både vi og mange folk forventet at noen forskningsinstanser eller universiteter eller noe som drev med forskning skulle fatte interesse for dette her, ikke? Og gjøre en innsats og begynne å forske på det greiene her, eller militære kanskje. Mm. Så vi ventet vel egentlig på det, vi som mange andre. Så det var vel først, ja det var vel året etterpå, som vi fant ut at ingen gjør noen ting. La oss prøve selv. Det var i 3. juni, husker jeg, 1983, altså da hadde det var i september 82 som jeg så det første gangen. Og rapportene fortsatte å komme fra Hestdalen, og avisene skrev om dette, slik at TV var der. Så var en gruppe av oss som møttes og diskuterte dette UFO-fenomenet. Jeg kaller det UFO fortsatt, UAP, eller Hestdalsfenomenet, som jeg nå har døpt det til. Vi ble samlet og diskuterte dette, slik. Og vi kom inn på det at hvorfor gjør ikke det forskningsinstansen noe, hvorfor gjør ikke det universitetet noe, ikke sant? Vi kom jo inn på det, den biten der, slik. Og et bilde som jeg brukte mye senere når jeg snakker om akkurat den biten her, slik. Altså når vi lurer på hvorfor gjør ikke de noe, hvorfor gjør ikke de noe, så tar jeg opp det bildet på en hand. Hvis du peker med handa di, og så, hvorfor gjør ikke de noen ting, hvorfor gjør ikke de noen ting, hvorfor gjør ikke de noen ting, så er det, jagger meg tre fingre som peker tilbake på deg selv. Mm. Hvorfor gjør ikke du noen ting? Mm-hmm. Ja, hvorfor gjør ikke vi noen ting? Jo, det kan vi vel gjøre. Så var vi den gruppa på hytta der, slik da. Det var jo personer fra UFO Norge som het den gangen, og UFO Sverige og Forening for Biofysik. Så tenkte jeg at, all right, vi starter, og vi kaller det prosjekt-testene, vi kaller det projekt-testene, for jeg regner med at interessen for dette er slik, og var kanskje størst i utlandet. Mm. Og det, da dro vi det i gang, og første høsten så... planla vi en feltaksjon med instrumenter og personer som vi skulle ha oppe i Hestdalen da i januar året etterpå, altså 1984. Og møtte brukerland tid på å planlegge dette her slik, og få tak i folk og så videre, og få tak i instrumenter. Så da var det en ganske hektisk virksomhet. Og jeg tok altså, ikke bare jeg, vi kontaktet forskningsinstanser, for jeg var ikke av den oppfatningen, selv om jeg var forsker, så var jeg ikke av den oppfatningen at nå klarer vi å finne løsningen, liksom.
den gruppen som nå skal ut I felten der og undersøke. Dette nok ikke så lett. Vi må ha hjelp. Så vi, og det var jo hovedsakelig jeg da, i og med at jeg var inne I, hadde vitenskapelig bakgrunn, tok kontakt med forskjellige vitenskapsinstitusjoner rundt omkring, og forsvaret også. Og vi fikk tak I en del personer som var villige til å hjelpe oss. Ikke offentlig, fordi det var fortsatt ikke sturent å forske på det greiene her. Men jeg inntrykket at de hadde de der som var veldig interessert og nysgjerrige på det greiene her. Så vi hjelper dere, vi. Men hva sa forsvaret da du tok kontakt med dem? Forsvaret tok vi kontakt med også. Ja, hva sa de? De var også nysgjerrige. Mm. Og de fortalte om opplevelser og ting som de ikke kunne forklare også. Og de var jo interessert I at noen gjorde et forsøk, fikk jeg inntrykk av. Og at noen, når vi dro I gang dette feltaksjonen da, I prosjekt Hessans regi, så ble jo media oppmerksom på dette her, slik. Og det klart, fortsatt ikke sturent, hva ville media skrive? Mm. Og det klart, det var nok litt frykt for, altså de vi samarbeidet med, den hjelpen vi fikk, de var nok litt redd for å bli trukket inn I noe som kunne bli litt negativt. Da. Mm. Eller latterliggjort, rett og slett. Latterliggjort, rett og slett. Så de var egentlig veldig bare glad for at noen stakk hodet sitt fram. Mm. Så hvis det ble noen som fikk slaget, så var det det. Men det gikk veldig bra. Jeg var veldig oppmerksom på det, at jeg skulle skaffe data, og ikke så ivrig på å si at det skyldes det og det, og så kommer forklaringen på data med en gang. Mm. Fordi at hvis du bare presenterer disse måledata har vi fått, og disse observasjonene har vi hatt, og uten å legge I for stor tolkning, altså mange har en tendens til å si at ja, det var en ufrakt fra den og den planeten og så videre, ikke sant? Mm. Det var jo ikke noen grunn for å si helt at vi kunne bare, men det vi observerte og det vi målte, det kunne vi legge frem. Så det var egentlig kanskje litt trygt, eller tryggere I hvert fall. Og da ble det ikke latterliggjøringen på den måten. Ikke så sterkt I hvert fall, for du kunne ikke latterliggjøre måledataen du legger frem, liksom. Hvis du hadde sagt at disse måledataene tyder på det og det, og du kommer med din fantasi der, så kunne du kanskje lettere blitt latterliggjort. Mm. Men det vokta jeg meg vel for å ikke gjøre. Mm. Det høres jo som en veldig smart inngang, og kunne du sånn teknisk forklart hvordan forsker man på disse lysfenomenene? Altså, dro du inn andre type forskere som type fysikere, astrofysikere, for å virkelig knuse tallmateriale og distanser og styrke av lys? For dette var sikkert mange ting som kanskje ikke du var ekspert på I utgangspunktet. Ja, vi blandet inn forskjellige typer forskere her, eller blandet inn, jeg må jo si det at vi måtte få tak I de som hadde muligheten til å bidra og hjelpe oss litt, for vi hadde jo ikke noen penger å betale disse her for forskningen. Så kunne du bare lokke med interesse og fascinasjon? Bare at dette her spennende, dette må vi bli med på. Penger kan du ikke få av oss I hvert fall. Men vi fikk kontakt med astrofysikere, fysikere, geofysikere, og det var jo primært de, og militære da, hadde vi også godt samarbeid med. Så, og Forsvarets forskningsinstitutt, altså jeg må skryte av disse personene og disse som tørte å stå frem og, eller som tørte å hjelpe oss da. Mm. De stod ikke, de ville ikke altså, veldig, stå frem så veldig sterkt, men de tørte å hjelpe oss.
Det var veldig bra. Og vi fikk, ja, jeg var jo all right. Jeg var nyutdannet sivilingeniør, jobbet som forsker, men deres fagkunnskap, det var jo noe vi trengte. Så vi fikk mye hjelp fra de instanser og de personene. Og vi fikk til og med instrumenter som vi fikk låne. Og der var jo, ikke sant, noe av spørsmålet er hvorfor i Hestdalen? Er det noe i grunnen der? Er det noe i naturen? Er det, hvorfor, hva er det så spesielt der oppe, liksom? Mm. Ja, som en hvilken som helst annen dal. Så da var det naturlig å prøve å få tak i noen geofysikere, da, som kunne gjøre noen målinger. Og så grep vi fatt i noen av de teoriene eller hypotesene som ble slengt fram i forbindelse med slike mystiske lysfenomener, da, som vi kalte det den gangen, og som vi fortsatt kaller det. Og en av disse teoriene var jo at det var forkastningszoner i fjell, at det var rett og slett fjellmassivene. Når disse beveger seg, så kunne slå gnister som piezoelektriske utlandinger. Mm. Men da må du ha det at fjell beveger seg. Og derfor bør det ikke være stor øyeblikk, ikke som et jordskjelv, ikke så stort, men litt rann bevegelse som er knapt nok merkbart. Men vi fikk da et instrument som kunne måle det. Mm. Og som sto der og målte under hele feltaksjonen, og også lite utenom den tiden. Og så var det, noen mener at, eller noen har fortalt, ikke Hestdalen, men andre steder ifra, at den gangen radio- og tv-signalet kunne bli forstyrret når slik UFO-fenomen, eller fenomen dukker opp da. Så derfor skaffet vi et instrument som kunne måle alle slike signaler, da, elektromagnetiske signaler i de områder som radio- og tv-signalene befinner seg, for å se om det kunne være noe støy som kunne påvirke radio- og tv-signalene. Så det var et instrument som vi hadde der oppe. Og så var det også noen som mente at dette har noe med magnetisme å gjøre, dette har noe med elektrisitet, det må jo ha noe med dette her å gjøre. Mm. Så da skaffet vi et instrument som måler variasjoner i jordens magnetfelt. Mm. Så vi plukket ut noen sånne instrumenter som dels var basert på tidligere teorier på at dette kunne være, for å se om vi kunne understreke det, eller si at det ikke kunne være med det, noe med det å gjøre. Og andre ting som hender da, med radio- og tv-signaler og så videre. Og vi hadde også radar, det må jeg også nevne, for vi målte jo på radar. Vi fikk tak i en skipsradar for å se om dette kom inn på radarskjermen. Og det gjorde det? Og det gjorde det. Da kunne vi beregne avstanden, vet du. Hmm. Se hvor langt unna det var. Og vi kunne regne ut midlere hastighet også, for hvis du ser et lysfenomen som beveger seg over himmelen, og du tar det på radaren, og det beveger seg, og du tar det på radaren igjen, ikke sant? Og så vet du tekniske på dataen, og så kan du regne ut hastigheten på dette her. Da. Og det var derfor, på den måten vi kom frem til 30.000 kilometer i timen. 30.000 kilometer i timen? Ja. Og det er... Hva er det raskeste flyene vi har utviklet som vi kjenner til, som ikke er militære hemmeligheter? Altså, hvor raskt flyr et passasjerfly og et jagerfly i forhold? Sånn at vi har noen sånn cirka tall. Det er vel kanskje 5-6 ganger raskere enn en fly. Mm. Og det som har også rart, det var at altså hvis det er et, du hører et fly, og hvis det er sånn, noen som fly som lys bryter lydmuren, så blir det så bang, ikke sant? Mm. Og det hørte vi ikke. Og dette var jo mye over lydhastigheten, så det skulle vært et bang hvis det var et fysisk objekt som beveget seg så fort. Men det var lydløst.
Så det litt, det var litt underlig. Det var litt ikke forventet. Men hva, hva, hvordan problematiserte eller terroriserte dere rundt akkurat det? Nei, da begynte jeg å tenke på, er det ikke fysisk? Er det ikke et fysisk... Er det bare noe... Ikke fysisk, akkurat det er jo fysisk, alt er jo fysisk, men, men fysisk i den forstand som vi tenker på objekter og, og den type ting, og fly og sånne ting, at det liksom er noe du kan ta på. Mm. Men når det ikke var noe lyd, og den hastigheten, så begynte vi å tenke på det at right, dette er kanskje ikke noe fysisk. Dette er noe annet. Det bare lyser. Så, men så har vi hatt andre typer observasjoner hvor dette her faktisk så spor i snøen også. Og når det er klart, når det når det er noe som setter spor etter seg, så er det jo veldig nærleggende å tenke på at her er noe fysisk. Hmm. Hvordan, hvordan så de sporene ut? De var spiralformede, cirka 60 centimeter i diameter. Det var tre spor, og det var cirka 2,5 meter mellom her. Og akkurat den historien der, kan du ta den også, det var snø, spor i snøen, og vi tok, fikk tatt snøprøver 14 dager etterpå, og fikk tatt snøprøver av spora og referanseprøver utenom, da, og mellom spora og så videre. I sporet så målte vi bakterievekst, altså hvor mye bakterier er det i snøen. Altså normalt sett så er jo, vi har jo bakterier i snø, helt, helt normalt. Og vi målte hvor mye bakterier og hva slags type bakterier var. Og i referanseprøvene så var det normal flora av bakterier. Og de, du kan fortelle litt hvilken type bakterier det er, avhengig av hvor fort de vokser opp og lager sånne kolonier som vi bruker for å måle dette her slik. Jeg tar på sånn, et sånn prøve, smører den utover også, og får bakteriekolonier. Mm. Og i sporet så var det ikke den type bakterier. Der virker det som at bakteriene var drept. Den vanlige typen. Mm. Det kom noen få av en helt annen type. Det var annen type på grunn av at bakteriekulturen kom mye senere. Og de som var eksperter på det og tolker slike ting, da, de sa at denne type bakterier er mye vanskeligere å drepe, sa de. Så det virket da som at i sporet så var det kun de mest hårføre, bakteriene som overlevde. Mm. Og de som de var, håper å si, vanlige bakteriene, de ble drept. Men dette var jo, altså vi tok prøve mellom sporene også, der var det normalt, der var det ikke drept. Mm. Og det var jo, kan du si, det var 2,5 meter mellom meg, så det var, litt, over meteren fra selve, som var det nærmeste prøven utenom, og så tok vi referanseprøver utenom der. Det var også lik antall bakterier. Mm. Så bakteriene var påvirket bare akkurat der hvor på en måte sporet var. Det var hvor det var helt nærme. Da. Mm. Dette var lys også. Og jeg begynte å fabulere om hva er det som dreper bakterier. Det er jo nærliggende å tenke at det kanskje var noe ultrafiolett lys som kan brukes for å... Men dette var jo også synlig lys, da, for at personene så jo at dette gikk ned og så, satte spor på snøen. Mm. Men det var noe som drepte bakterier. Altså. Har man observasjon på noe dyreliv i området, at det har utløst et eller annet, at dyr har flyktet rett før lysfenomener, har sett døde dyr eller noen sånne ting? Vi har veldig lite beretninger om, dyrs reaksjoner på dette. Det er noen få, men det er så...
Det har ikke vært noe systematisk... Ikke noen hunder eller noe sånt? Eller? Det hadde vært en hund som var veldig rolig, unormalt rolig. Og så kom så eieren at det var et lysfenomen som var utenfor. Men vi har veldig få observasjoner på den type ting. Og det er klart, det kan jo hende at befolkningen ikke er så lett for å koble hendelser for dyr til observasjoner eller da. Ja. Og at det er derfor vi ikke har hørt om det. Men fra 80-tallet, vi kan jo, nå hopper jeg kanskje litt for langt frem i tid, men det er jo et interessant, skal vi si, alltid kontrollspørsmål eller motargument fra skeptikere er jo det var mange kameraer på 80-tallet, videokameraen kom så vidt på 90-tallet, på, skal vi si, for værmannsen og på amatørmarkedet. Og med den mengden med mobiltelefoner og kameraer som den dag i dag også, så er det jo noen som sier at med hvor mange sånne milliarder bilder som blir lastet opp hver dag eller hver uke til YouTube og Google og Facebook, og alt med, det er helt avsindig mye at noe mener jo at hvis det hadde vært besøk fra en drone eller fra en UFO eller en sånn ting, så ville det vært veldig klar dokumentasjon på det med alle de gode tekniske mulighetene vi har til å dokumentere ting i dag. Da. Hva tenker du rundt det at vi enda ikke har liksom det 100% klare fotografi eller videoklippet av et sånt fenomen? Ja, det er nok flere årsaker, men jeg kan også si det at det er jo mye bilder som kommer rundt omkring nå, da, på grunn av alle har jo kameraer med seg nå. Så det er mange interessante bilder som dukker opp, som ikke kom før. Da. Men det har jo også litt med det at når du ser dette slik, så er det ikke alle som tenker først å finne kamera og ta opp det og filme. Det blir gjerne sånn at du ser på fenomenet. Jeg har opplevd det selv. Ja, det var ikke så lenge siden jeg hadde kamera med meg, både mobil og skikkelig kamera. Gikk opp i Hessaren, fikk jeg se den, jeg vil si nå etterpå, skikkelig observasjon og lysfenomen. Jeg hadde kameraene med meg, men jeg tok dem ikke opp. Nei. Og jeg tenkte på etterpå, jeg hadde jo kamera med meg. Hvorfor tok jeg det ikke opp? Og det er klart, jeg tror nok, det er nok flere som meg, det er slik at man blir liksom så fascinert av det man ser gjerne, og har ikke alltid kameraene klare. Jeg kan jo nevne en episode som jeg hadde for mange år siden. Den gangen så var det jo før mobiltelefon og kameraer overalt, men jeg hadde faktisk med meg et vanlig, den gangen vanlig speilreflekskamera, som det heter den gangen, med film i og så videre. Jeg likte å ta bilder, dette var ikke i Hessdalen, dette var i nærheten av der jeg bor, nede i Østfold. Og kjørte båt og hadde med meg kamera for å solskinn og sommer og fint vær. En liten båt kjørte jeg med poengsmotor. Så ser jeg noe fra min høyre side. Jeg har sola bak på min venstre side. Og jeg kjører nordover. Og på min høyre side ser jeg noe. Jeg trodde det var fugl med en gang. En måke som kom og flaksa med vingene. Det var første før jeg fikk sett på dette her. Men så ble det større og større, så jeg på dette her. Så var det ikke en fugl. Det var en, jeg vil kalle det en sort firkant, som ble stor og liten. Og som for meg så ut som det var en fugl som flaksa med en gang, da, når jeg så det i sidesynet. Og de spissene, altså hjørnene på denne sorte firkanten, de var liksom litt lenger ute, så det var ikke sånn en ren firkant, men de var liksom, hvis du tenker deg, litt mer sånn stjerneaktig på en måte. De stakk litt lenger ut, ikke så veldig mye, men litt lenger ut.
og den ble stor og liten. Og jeg ble da, oi, det var ikke full av likevel, nei. Og så så jeg på det, og jeg fikk inntrykk at det sorte, det var solskinn, men det var som om jeg så ut i et sort univers. Altså det var ikke noe flate, det var ikke noe, selv om det hvis det hadde vært et sort objekt, og sola er der, så ser du at det er noe objekt, liksom. Men det var ikke det, det var et sort, kall det et sort hull. Mm. Så ut i, hvis du tenker deg ut i, på natten, du ser bare sort, uten flate i hele tatt. Og dette flaksa videre ved stor og liten, og kom fra min høyre side, og kjørte raskere enn båten min, og kjørte. Og kameraet mitt hadde jeg nedpakket, hadde med meg, hadde i båten. Og etter hvert som dette fenomenet ble mindre og mindre, etter hvert som det ble lengre og lengre fra meg, så kom jeg på et kamera. Og jeg røsket opp kameraet, og knipset i et bilde. Så var det borte. Men jeg fikk det med. Åh, jeg var så spent den gangen før jeg sendte jo filmen til fremkalling. Mm. Jeg var så spent når jeg ventet på det bildet for å se om jeg hadde fått det med meg. Knipset jeg for sent, eller rakk jeg det akkurat? Mm. Og gleden var jo stor når jeg så at jeg rakk det akkurat. Men på bildet så ser du bare en liten sort prikk dersom det ble borte. Så det er ikke noe jeg kan legge frem og si at her er det, liksom. Fordi at det fleste vil si at det er støvkorn eller et eller annet blåste bort. Men for meg så var det viktig, for det var akkurat der hvor jeg så fenomenet forsvant. Mm. Og da visste jeg at ok, det var virkelig. For da, det var, selve opplevelsen var så uvirkelig når det skjedde, at det var greit å få det bildet som bevis. Så på fotografiet så ser det ut som en slags svart piksel, nesten som at det mangler noe i bildet? Liksom. Bare en liten sort prikk. Men for meg høres det ut som at du har blitt eksponert for veldig mange tilfeller av slike UFO-fenomener enn folk flest, eller er du, skal vi si at du også opparbeider deg en observasjonsevne som gjør at du kikker mer opp på himmelen enn mens andre kikker ned telefonen sin i disse dager? Ja, det er vanskelig å si. Det kan nok være forskjell på hva folk observerer rundt seg. Ja. Er du på konstant utkikk? Altså er du alltid, altså det kan skje, altså er du sånn, har du, hvis du ser på sett, blikket mer hevet enn ned mot bakken? Jeg prøver å få med det som skjer da. Men jeg vil ikke si at jeg er noe spesielt. Jeg tror ikke det i hvert fall. Og de observasjonene jeg har hatt, de har vel kommet når jeg minst forventer det også. Det har vært sjelden når jeg har vært ute og sett, bortsett fra hestene da. Mm. Når du var aktivt ute og ser etter fenomenet, og har sett det, da er det jo. Men ellers rundt omkring så har det dukket opp kanskje mer enn når du ikke forventer det. Men jeg ser det da, og jeg tror nok at hvis du er litt trenet på å se ting, eller du aksepterer at det er ting, og ikke blåser det bort med en gang, så kan det nok se litt mer. Det tror jeg. Fordi jeg har også litt sånn, jeg er vel litt mer sånn sensitiv, så jeg merker også, jeg har vært også borte en del andre ting, nysgjerrig som jeg er, vet du. Så den gang jeg begynte å gjøre om spøkelser da jeg var liten, så måtte jeg jo jakte på det også, det var ikke bare lysfenomener. Ja, vi må gjerne ta en digresjon på det, for det, jeg tenker jo også, det er jo unektelig kort vei mellom disse verdene, som for eksempel med gjenferd, spøkelser og også mer sånn, skal vi si, subbevisste ting, våre mentale evner, hva heter det, sånn telepati, at man kommer fort inn i en verden hvor man blir ekstremt nysgjerrig på alle disse tingene vi ikke kan forklare, som vi har masse observasjoner, historier om og fenomener som vi ikke kan forklare, og man blir liksom grepet av alt det som
føles litt mystisk, kan vi si. Man blir sånn forelsket i det mystiske. Ja da. Det er lett, altså jeg er nysgjerrig på mye som fortsatt er ukjent. Så du har vært inne i åndenes makt, du ble sugt inn i det etter hvert? Ja, det har vært nesten før UFO-saken egentlig. Men det som er egentlig poenget mitt med det grunnen til jeg brakte det fram akkurat nå, det var jo at noen av disse observasjonene er av en slik karakter at du er litt usikker på var det noe, eller var det noe, ikke noe. Og det blir ofte det at hvis du liksom ikke er lett for å slå det bort, da. Ikke tenkte at det var noen ting, det var bare noe innbildning eller et eller annet sånt. Men grunnen til at så jeg hadde vel ikke noe sånn veldig åpen at alt er sånt nå, liksom. Jeg var nok heller litt det at selv om jeg kanskje så det litt lettere enn andre folk, så var jeg vel også en tendens til at jeg slo bort mange av disse her slik, og ikke disse observasjonene. Men så var det en hendelse som gjorde at jeg begynte å våkne, altså. For da var det ikke bare det at jeg så det, men jeg hørte det også samtidig. Så jeg brukte to sanser som jeg observerte dette ja, kan vi kalle det, gjenferd eller hva du vil. Både lyd og bilde. Mm. Og da var det noe som, da reagerte jeg, oi, det er lyd også. I tillegg til det du ser med øyet. Da ble det plutselig mer virkelig, altså. Hvor og når var dette her? Ja, det var i 1995, dette er slik. Da var jeg på en sånn, ute i et hus. Det er en lang historie det også, det var ikke mange. Det var rent tilfeldig at jeg så det. Jeg visste ikke noe om at det var noe sånt. Men jeg så det, så hørte jeg det også. Og når jeg ser sånt, så er det ikke noe fysisk sånn som jeg ser deg nå. Det blir mer sånn et bilde som enten er inni deg, eller så er det på en måte litt sånn tåkaktig på en måte. Mange ganger. Noen ganger kan det være tydeligere også. Men det blir liksom ikke fysisk på den måten, så det er lett for å slå det bort da. Men det som jeg da tenkte at, oi, det er kanskje noe det som jeg ser noen ganger, ikke ofte, men i enkelte settinger. Kanskje det er virkelig, kanskje jeg ikke skal slå det bort sånn lett allikevel. Og det som skjedde da, at jeg plutselig så aksepterte jeg det. Jeg godtok det. At det var virkelig. Og da så jeg det lettere. Og da kom det mer fram, på en måte. Og tilbake til UFO og Hestdalen. Jeg tror det er, har litt med det å gjøre, at når du har sett det en gang, og liksom, det er noe, liksom. Du åpner sinnet mer? Du åpner sinnet mer, ja. Og du tar det lettere inn. Og jeg har jo tenkt på mye også, det er enkelte personer som kommer med, ser ting oftere, eller beretter om oftere enn andre personer. Og jeg tror det har litt fram med det at du, når du først har sett det, og du er sikker på at det du så var virkelig, så åpner du sinnet mer, som du sier, og tar inn slike signaler lettere da. Det er klart, hjernen er jo laget slik at du ikke kan ta inn alle signaler som er rundt omkring her, for da vil du bli overbelastet. Og det er ikke nødvendig for det heller, og du klarer ikke å prosessere alt sammen. Så du er jo vanligvis i ditt daglige liv så legger merke til det du stort sett trenger å legge merke til. Og alle de andre signalene som er der, som du ikke trenger, de går ikke så lett inn i hjernen din, eller inn på deg. Og det har vel sin
naturlig forklaring på at man trenger ikke de signalene. Så jeg tror jo at mange signaler som blir filtrert bort, da, for å si det sånn. Men hvis du da først åpner opp for dem, og litt oppmerksom på at sånt eksisterer, så er det lettere å observere ting også. Men tror du at det er noe medfødt med oss, en medfødt skeptiker, eller at det er en barriere som ligger i oss, sånn genetisk, eller ja, rett og slett medfødt, som gjør at vi må bryte ned før man kan, skal vi si, ta inn over seg ting som føles, som bryter med naturens spilleregler, for eksempel? Ja, jeg tror nok at man bygger seg opp et ordet skal er vel kanskje litt feil å bruke, eller et filter er kanskje bedre å si, på hva som er akseptabelt og hva som er ikke akseptabelt. Mm. Og hvis det er ting som du opplever, og som kanskje ikke er sånn direkte fysisk, sånn som jeg ser deg nå, og det ligger i den kategorien som ikke er akseptabelt og kanskje ikke eksisterer, så skyver du det lett bort. Mm. Og du bryr deg ikke noe mer om det, og så bygger du kanskje opp et filter som gjør at hvis sant noe skjer en annen gang, så ser du det rett og slett ikke. Mm. Fordi hjernen din er ikke trenet til å ta imot eller akseptere ikke sånne signaler. Jeg ser for meg at psykologien har vært veldig ivrig på å forklare veldig mye av dette her. Hvorfor man tror man ser ting, hvorfor man tenker slikt, hvorfor man føler. For det er jo den trangen til mennesker har til å forklare ting og skjønne sammenhengen på. At hvis ikke vi ser en sammenheng eller greier, så kan vi gjerne dikte opp forklaringer også som gjør det mer behagelig å forholde seg til materien. Da. Det er jo en sånn kjent psykologisk greie. Men jeg kan si at psykologien har vært veldig ivrig på skal vi si, dementere veldig mange sånne UFO-opplevelser med ja, dette er nok, her er forklaring på det, dette er nok, du så nok ikke det, men det var nok dette, for vi har noe som heter hjernen fungerer sånn og sånn, og at det er veldig at psykologien kanskje har prøvd å forklare veldig mye av, skal vi si, sånn som deg selv som har sett ting og opplevd ting, at det er liksom to motstridende krefter der. Ja, det er nok mye i det sjangeren der, ja. Og jeg tror nok mange som har hatt opplevelser som ikke har tørt å si dette her slik, på grunn av at de har vært redde for å bli stemplet, og man tror man er gal, ikke sant? Og jeg må nevne en historie som en gammel mann, han ringte, han var 80 år gammel, ringte meg. Dette var etter at Hestdalsfenomenet, det er nå akseptert som et virkelig fenomen. Mm. Og det var etter dette her slik, og han tørte da å fortelle om en historie som han hadde opplevd selv når han var 20 år, altså i 20-årene. Og nå var han 80, det var 60 år siden. Og han sa det at han hadde ikke fortalt denne historien til en eneste en. Ingen hadde hørt den. Så denne historien hadde han bært innom seg. Og så kom han med historien til meg da. Den observasjonen, den hadde gjort så sterkt inntrykk, så han husker masse detaljer fortsatt. Mm. 60 år etterpå. Og så sa han at nå kunne jeg fortelle det, for nå er fenomenet akseptert, sa han. Og det er klart, det fikk meg til å tenke. Altså, her hadde du en person som har hatt en stor opplevelse, og som han ikke har tørt å fortelle til noen. Han har bært det innom seg i alle disse årene, fordi han var redd for å bli stemplet som en tulling, som en rar. Hvor mange er det ikke av disse her da? Han ringte meg, men jeg tror det er mange, mange av disse her. Det tror jeg. Mm. Og det
Og jeg tror mange av de har hatt opplevelser også, at det virkelig opplevelser. Og spesielt når vi ser på UFO, da, så er det jo mange nå kommer jo selve tema opp, det blir jo mye mer og mer åpent for det der slik nå da. Spesielt nå siste halve året så er det jo, media skriver jo mye mer positivt om selve UFO-fenomenet som sådan. Mm. Og nå var det vel den 25. juni hvor til og med ble lagt frem en rapport for kongressen borte i USA. Det fikk jo en stor, litt oppmerksomhet. Mm. Jeg kan gjerne si litt om det hvis du... Ja, det var jo en... konklusjonen der slik var jo at de erkjente at det et ukjent fenomen, altså UFO. Mm. Konkluderte jo selvfølgelig ikke hvor dette her kommer ifra, sånn, og det kan de jo selvfølgelig ikke gjøre. Mm. Men bare det at det et fenomen som de ikke kan forklare, som ser sånn og sånn ut. Og det var jo et stort steg, fordi at når myndighetspersoner kommer med slike rapporter, så blir det kanskje plutselig sett på som nå det kanskje ikke så farlig å fortelle om dette her lenger. Mm. Så det skulle ikke forundre meg om det nå i fremtiden vil komme enda flere observasjonsberetninger som folk har hatt, mm. fordi at de rett og slett kanskje tør at nå tør å si dette her uten å bli latterliggjort. Er det mange som kommer direkte til deg for å fortelle ting fordi de vet hvem du er og at de kan stole på deg? Det det nok. Det mange, jeg får mange henvendelser. Mm. Mye på e-post da, og kom fra hele verden egentlig. Hva gjør det da? Men så jeg får jo ikke mulighet til å forklare eller snakke med alle. Men de du har snakket med, kom tett innpå, det mange som for eksempel forteller om historier at de har blitt bortført av aliens? Nei, sånne historier har ikke de fortalt direkte til meg. Men jeg kjenner et par stykker, men ikke som har fortalt en sånn historie til meg. Så det har ikke jeg noe inntrykk at det mye av. Nei, så det mer de som har opplevd ting, observert ting, kanskje fotografert noe som, det mer det segmentet der? Ja, det det. Og de vil gjerne at jeg skal komme en forklaring på bildene som de har tatt. Da. Nettopp. det er forklaringsbehovet vårt. Vi greier ikke liksom slappe helt av før vi har visshet. Nei, man nysgjerrig vel. Man lurer på hva dette her for noe. Mm. Og det klart, den nysgjerrigheten det var kanskje det som gjør at vi har brakt oss fremover også, da. Nysgjerrigheten på ting. Mm. Så. Det for folk som misliker sånn åpen slutt på filmer og sånt også, for man får ikke den closure, eller hva det heter på norsk, altså man får ikke den rundet av historien, eller nøstet opp alle trådene. Ja. Det jo noe som plager oss når vi ikke får nøste opp disse trådene. Ja. Det nok en sånn indre driv, eller indre ønske blant mange, det der slik. Ja, kanskje blant alle. Ja. Men tilbake til Hestdalen, så på et tidspunkt der så begynner vi også å få internasjonal oppmerksomhet, ikke sant? At det kommer eksperter fra utlandet for å observere, undersøke, og som blir med i kanskje i prosjektet også? Ja, det begynte vel når vi startet prosjektet på nytt igjen. Altså åpnet med en konferanse der oppe i 1994. Altså, vi hadde jo feltforskning der i 84 og 85. Og jeg spredde resultatene rundt omkring, og det ble mer og mer interesse rundt omkring. Men vi fikk ikke noen flere rapporter der ovenifra. Så det virket som at nå hadde det gitt seg, liksom. Sånn veldig brått, eller? Ja, det stoppet opp, fikk ikke noe... Man ser det på data nå, at liksom observasjonen plutselig... Ja, jeg fikk ikke noe, høre noen nye beretninger der ovenifra. Mm. Så tenkte jeg at nå har det gitt seg. Så når vi hadde også den der andre feltobservasjonen i 85, så fikk vi bare en skikkelig observasjon, mens året før, 84, så var vi så heldig, fikk over 50.
Så helt tydelig at det hadde gått tilbake. Og når vi da heller ikke fikk noe mer, så tenkte jeg at nå har det gitt seg helt, tenkte jeg. Og dette var tilbake i slutten av 80-tallet. Men så holdt jeg et foredrag der oppe i 93. Så det var jo faktisk 8 år etter at vi var der sist med målinger. Jeg hadde jo vært rundt på fortalt om resultatene vi hadde fått i 84-85, ja, faktisk utenlandsk og på forskningskonferanser, kulelynskonferanser blant annet, og jeg ønsket jo å få med forskere på dette her slik, og finne ut av dette her slik. Så når jeg var der oppe og holdt det foredraget for lokalbefolkningen, så fikk jeg var det en som kom opp til meg etter foredraget mitt, og sa det at, ja, det foregår fortsatt her oppe, sa han. Foregår fortsatt? Ja, jeg har ikke hørt noe om det. Jo, men vi forteller ikke om det lenger, skjønner jeg, sa han. Nei, vi ble jo så latterliggjort den gangen i aviser, og det er vi ikke interessert i lenger. Så vi holder det for oss selv, vi nå, sier. Jaha, sa jeg. Fortsetter det her oppe? Men dere sier ikke noe om det fordi dere ble latterliggjort den gangen, ja. Ja vel. Så begynte jeg å tenke at kanskje vi skal prøve å starte på nytt igjen. Og det er da foranledningen, det gjorde jeg, og da, den gangen så jobbet jeg på Høgskolen Østfold, og så fikk med meg en derifra, og vi dro i gang med teknisk og automatisk. Så det er prosjekttestene del 2 da. Forlåt. Og når vi startet prosjektet, så tenkte jeg at året etter får vi få noen vitenskapsfolk hit, og startet med en konferanse der oppe, i samfunnshuset der oppe. Folk rundt omkring, jeg dro inn masse, det var ikke mer enn ja, underkatt av 30, vel. Men det var, mange av dem var vitenskapsfolk, da. Fra hele verden, egentlig. Jeg henvendte meg til de vitenskapsfolka som jeg hadde vært og holdt foredrag for rundt omkring, og lurte på om de kunne komme opp på min konferanse der oppe, da. Det gjorde de, mange. Så det var vel første gang som virkelig, det var jo noen tungvektere inne i det, de vitenskapsfolka også, tungvektere, altså de hadde masse paper og respekterte vitenskapsfolk, og plasmafysikk blant annet. Så det var litt, så kom en av disse her, slik en professor Boris Smirnov fra Russland, han var en veldig kjent plasmafysiker da, den gangen. Dette var i 94. Og han, alle som jobbet med plasmafysikk den gangen, de visste jo hvem han var. Akkurat. Og han var stjernen. Han hadde aldri vært i Norge før. Og så kom han som første gang til min konferanse i Hestad. Det var litt morsomt. Så en del av plasmafysikeren for at når de skulle treffe han første gangen på en konferanse i Hestaren, det hadde de aldri i verden trodd. Det var moro akkurat den midten der. Men det resultatet av konferansen som var til i 3 dager, det var jo at media forandret holdning. Det ble ikke så mye latterliggjøring lenger. Det ble mer, når de så hvilke personer, altså hvilke forskere som kom og snakket alvorlig om dette ærlig, og var interessert i dette ærlig, så skjønte de at kanskje dette ikke er noe som vi skal latterliggjøre på den måten, og det hjalp veldig også. Så etter den tiden så på en måte løsnet litt mer. Det var ikke så, X-Files som bare gjorde utslaget der. Alle journalistene hadde sett på X-Files, tenkte nå. Ja, men det er interessant det der, hva var det da, var det avisene eller var det NRK, for det var jo de store aktørene da, var det noen av de som var verst på dette her?
Det var både aviser og TV. Og så det var liksom en det var på en måte lå liksom i lufta for å si det sånn at man skulle så lenge det var brukte bare ordet UFO så skulle man på en måte latterliggjøre det. Det var liksom sånn det skulle være. Ja. Og de avisene og sånt, og de gjorde det da, vet du. Men på 90-tallet fant dere ut noe mer, fikk dere inn noen nye data, nye observasjoner, lærte dere noen nye ting som med nytt utstyr fra 80-tallet? Ja da, vi lærte nye ting. Vi begynte å få litt måledata etter hvert også. Har funnet ut litt, men vi har ikke kommet svar på hva det er for noe nå. Men også er det kommet en del nye spørsmål som vi på en måte ikke hadde i utgangspunktet. Og det har litt med det at det er såpass forskjell på observasjonene, altså beskrivelsen av de. Og det kan være vanskelig å tenke seg at dette her er det samme fenomenet da, når beskrivelsen er så forskjellig. Du har jo alltid fra, du har jo også dagslysobservasjoner med objekter der oppe, men de er veldig få av i forhold til alle de lysobservasjonene som det er. Men når du er tilbake til lysobservasjonene som vi har mest av, så har vi delt inn de i forskjellige kategorier. Da. Den gule kula som jeg nevnte, som kunne være ellipseformede, og så litt andre formede som jeg så den gangen. Og den er ganske ofte, den har kommet igjen, for å si det sånn. Og så har du disse flashene som vi har blitt klar over nå etter hvert. Det er sånn hurtige lysblink, ofte blå eller hvite. Som et lyn, blitz, eller ja, litt lengre, langsommere? Et lysblaff, kan jeg godt si. Ok. Som et... og det er ganske sterke og de veldig kort tid så det er ikke alltid de blir hverken observert eller sett og den ble vi først klar over når vi så en del bilder som vi hadde fått med lys som vi hadde ikke lysfunnet med, men vi hadde ikke sett lyset når vi tok bildet. Vi tok mange ganger vi tok bilder utover i natt for å liksom se om det dukket på, og når vi tok bildet så ser vi om hva er det nå liksom er vi heldige å få med på bildet. Men vi så ikke noe da, for vi visste ikke om de hurtige lysglimta, men på enkelte bilder så har vi fått med lysglimt. Og da begynte vi å tenke, oi, vi så ikke noe, men vi kom på kamera. Og da fant vi ut senere at de er så hurtige, disse glimta, at det er ikke, øyet er ikke alltid like, klarer ikke å oppfatte det. Men sidesynet på øyet, den er mer ømfintlig over slike hurtige lysglimt. Så vi kunne oppleve at man så det i sidesynet, men hvis man så rett på, så kunne man ikke se det. Men når man er klar over at de eksisterer, så er det lettere, da er han mer årvåkne for slike hurtige lysglimt, og da er det lettere å få med seg. Også, da er det lettere å se det også. Så det er da det er to hovedtyper, og så er det en tredje hvor du har flere lys som ser ut som det henger på et eller annet objekt. Som, altså de beveger seg sammen hvis du senter en klase, ikke en klase, kanskje feil ord, men noen lyspunkter. En liten klinge, ja. Hvor du har flere lys som beveger seg sammen. Det er akkurat som om de er på et eller annet, et objekt eller noe sånt. Da. Og når dette her er blitt sett før det er blitt skikkelig mørkt, så har man også klart å se dette objektet, svart objekt, kaller man det. Det er en tredje kategori, da. Og det er vel de tre hovedkategoriene av lys, pluss da den der som objektene som vi ikke er så mye av. Det er vanskelig å tenke seg at disse er det samme. Er det samme løsning på det greiene her, slik? Og i tillegg til de tre forskjellige lystype observasjonene, da,
Jag kan ju nämna också att den ena kategorin med den kula med lite, som var ovalformad som jag nämnde först, den formen, den var inte alltid kule, den kan ha väldigt många andra rara former. Så någon har ju varit inne på tendensen att vi kanske borde dela upp den i flera kategorier. Men jag har valt att inte göra det då. Jag kallar det som ett gult kule. Så det är tre kategorier som är vanskliga att se för sig är dens nödvändigtvis samma lyse, samma fenomen. Och så har vi de olika målningarna då som det tyder på att det inte är fast objekt. Och så är det någon gånger som kan virka som att det må vara något fysiskt när det gäller spår i backen och så vidare. Och så har du målningar som tyder på varmestråling med en optisk spekter. Så det är liksom karakteristisk sån varme som du vill få fram varm kilde. Men när du kommer ner och sätter spår på snön så smälter det inte. Och det är heller ingen som har följt värme när det har varit förhållsvis närme. Någon av dessa här har varit, någon observationer har varit närme 50 meter, ikke sant? Hvis det hade varit ett glödande illkule som är kanske någon meter i diameter och du så 50 meter unna, du hade märkt värmen alltså. Och tränar, du hade väl sett det på vegetation också? Ja, det borde du också ha gjort. Så det var ingenting som tyder på värme av den typen ting. Men dessa målingarna kan tyda på värme. Så vi har lite sån olika ting då som alltid sammen gör att det är vanskligt att tänka sig att är det en kilde, är ett svar på detta här eller är det flera olika ting, flera olika fenomen som vi observerar som kanske inte har så mycket med varandra att göra. Men så är frågeställningen då, varför sker allt i hästarn? Ja. Det kopplar de i alla fall samman. Det är inte något runt hästarn som observerat, det är väldigt koncentrerat. Nej, det är också runt hästarn. Det är det. Men det är mest i hästarn på något. Så det att stedet gör att på något är närliggande att tänka att detta har något med samma fenomen att göra då. Vad tycker du själv då? Vad tror du själv? Ja, det. Jag har ofta sagt att ju mer jag studerar det, ju mer frågor dyker upp. Men det kan också säga det på en annan måte. Ju mer du vet, ju mer vet du vad du inte vet. Ja då. Det är spørs på vilket plan det spørs på vilket nivå, så hvor stor del av ska vi bara se på det fysiska eller ska vi blanda in något av den icke-fysiska aspekten i den här liksom också. Jag har väl kanske en tendens att pröva att bringa in den sidan där hvor det kan vara lite lurt. Fordi hvis du ser bare fysikken, altså disse forskjellige lysene og disse forskjellige observasjonene, de forskjellige målingene, bare det fysiske der, så er det vanskelig å finne ett svar, bare ett svar. Har du en sterk fornemmelse at det er utenomjordisk det som foregår i hestehallen, eller at det er noe uforklarlig naturlig? Nej, jag är försiktig med att ta några konklusioner. Det har alltid varit, men hvis det hade varit av alla de observationer vi hade haft, så skulle jag förvänta och sett nå. Hvis det hade varit utan jobbord, så skulle jag förvänta att vi skulle ha det också. Men nej, dessvärre det har vi dåliga. Lite, väldigt lite. Men det är riktigt nog någon data som kan tolkas att det har något med intelligens att göra, men det är så lite i förhåll till alla de andra datan vi har, så det är vanskligt att säga att det är lösningen liksom. Jag vill inte blanda in
utenomjordiske I det grønne. Det slik rett for... Altså, jeg åpen for det, men av den enkle grunn at vi har ikke sett det, vi har ikke målt det. Mm, ja. Som en sann forsker ville sagt det. Men det jo, det jo de som liker å spekulere rundt på disse tingene her og sånt, og de, det jo mye sånt, hvorfor skal noen være interessert I oss hvis de kan reise gjennom universet og gjennom solsystemet og hva, skal, hva leter de etter her liksom I, og ville de ha sendt sine egne organismer og sine egne vesener hit eller det bare droner som reiser rundt her så det jo de samtalene der finnes det jo så enormt mange på internett og sånt og det jo og jeg tror det vel mye av det som så tiltrekker folk til det her er vi alene I universet det noen som interessert I oss det noen som har vært her hele tiden det jo det som liksom de store skal vi si drakraften her, det ikke det? Jo da, det jeg helt sikker på. Ja. Og, det eksistensielle. Det eksistensielle, og, ja. Og om det kan være noe intelligens I det greiene der, slik da. Mm. Det gjør det jo litt mer spennende enn en, at det et ukjent lysfenomen bare, liksom. Mm. Men, så det er nok mye av det som drar folk. Mm. Ja, det gjør det. Men hva de rådende teoriene rundt hestallene det hva det kan være? Det sånn topp, har du en topp tre liste over ja, hvis du tar de kan du si mange av de teoriene som fremsatt av de naturlige for å kalle det naturvitenskapelige teoriene så mm. kan de nok stemme på noen men ikke på alle observasjoner mm. Jeg snakket om plasma, og at det finnes også noe som heter kald plasma. Altså plasma jo en tilstand hvor det da altså høy temperatur vanligvis. Mm. Mens når dette her ikke har avgitt noe varme som merkbart, og ikke, så det noe som heter kald plasma. Og så det noe som heter dusty plasma også. Og altså plasmakategorien det noen teorier som går på. Og så har vi vært andre teorier som vi vel sånn, vi har vel egentlig avfeit disse, den piezoelektriske teorien, den oppfører seg så langt ifra de forsøkene lab de har gjort for å få fram denne piezoelektriske effekten, altså lyskuler, som, eller lysklum som på en måte varer veldig kort tid. Mm. Den vil jeg nok kanskje si at vi har ikke aktuell teori lenger. Mm. Men det var jo en teori. Men det fortsatt noen som holder på disse, den teorien selvfølgelig. Det vel som jeg vet jeg kom på av naturvitenskapelige teorier som oppe og som det nok den plasmasaken hovedsakelig mm. som oppe men det ikke hvis du sier at det, right, hvis det skulle være det da hvor kommer den energien til å skape den plasmatilstanden for at Og la oss si at det kald plasma, da. Det må jo være noe energitilførsel. Mm. Hvor kommer den energien ifra? Det jo et spørsmål. Men så har du det der faktum at det bare noen av observasjonene som kan hvor dette kan passe på. Men vi har jo gjort undersøkelser på geofysikken, da. Hvorfor hesteren liksom. Der det ting som litt spesielt, fra jorda som sådan også. Åja, hva da? Ja, du har jords magnetfelt for eksempel. Mm-hmm. Den varierer, og vi har jo funnet, det normalt, altså variasjoner, magnetiske stormer kaller vi det noen ganger, når det spesielt hvis det
stor aktivitet i atmosfæren, sånn som nordlys for eksempel, så det ofte også magnetiske stormer. Det vil si at hvis du har et målapparat som jo måler styrken på jordens magnetfelt, ikke bare kompass, men styrken, så vil du se at den styrken varierer. Det kalles magnetiske stormer. Det er også magnetiske pulsasjoner. Jeg skal ta litt om. Ja, det er jo snart snakket i 2 timer nå, så det skulle bare mangle med litt tilførsel av væske her. Så det er jo du som står for mest av praten her også. Men ja, det er jo... det er hvorfor hesttalen, det er jo et veldig interessant spørsmål av alle steder. Hvor langt har man kommet med den det var kalt det geofysikk. Geofysikk-biten, har man gått langt inn i fjellene og ned i grunnen og lett etter altså, om det er noen mineraler, noe forhistorisk, noe som har skjedd nå der for mange hundre år siden, 1000 år siden? Ja, det er mye mineraler i Hestdalen og distrikter rundt Røros generelt, og det har vært velkjent. Det har jo vært gamle gruver og sånt nå, som har vært der oppe. Som er nedlagt nå, da. Men mineraler er det fortsatt. Det vet vi er spesielt. Og nå har vi hatt geofysikere der oppe, som har gjort mer grundige undersøkelser på elektrisitet og magnetisme. Og de har funnet områder i bakken som leder strøm mye lettere, for eksempel. Ja. Og det er spesielle ting i bakken. Og du har magnetiske... altså jordens magnetfelt, jeg nevnte at den varierer når det er magnetisk, når det er atmosfærisk aktivitet, men også den kan variere over hvor du er på bakken altså. Hvis du går bortover en vei, eller bortover naturen for eksempel, så kan den magnetfeltet variere etter hvert som du går bortover. Så det er visse områder som er veldig sterk magnetisk der borte da. Så det er et interessant geofysisk område når det gjelder sånne ting. Altså det ene er mineraler som nevnte med kobber og jern og alt, og svovel og andre ting. Men det andre er også da magnetiske aktiviteter, magnetiske forhold der oppe, og elektriske forhold, altså... Er det noe i bakken som leder strøm like godt som en ledning, liksom. Så det er en del interessante forhold i grunnen der. Men det å koble disse forholdene i grunnen til dette fenomenet som flyr der oppe, da. Hvordan gjør man det? Ikke sant? Det vet man ikke. Er det mange som har spekulert i at det søkes etter noe, at lyset søker etter noe? På bakken også? Det er masse spekulasjoner. Det tror jeg. Så hvis du ber noen å begynne å tenke litt og komme med ideer, så drøsser du gjerne fram. Men det kan jo være greit hvis det er en karakter som du kan teste, da. Du kan etterleve. Men hva sier lokalbefolkningen? Altså, for de har vel sikkert veldig mange forskjellige opplevelser og historier om ting som har skjedd, har det skjedd noe for eksempel med husene deres, med biler, med eiendeler, eller, for de bor jo oppi det her, og må jo, som du nevnte inntil på her på 90-tallet, nei, det foregår jo masse her. Så de må jo ha observert og ha mye rart å fortelle. Ja, mange av de har hatt, ikke alle, men mange av de har hatt opplevelser, sterke opplevelser. Så det fortsatt så dukker inn opplevelser som de har hatt. Men nå har det blitt liksom litt mer vann. De er vant til det. Sånn skal det være, liksom. Så men er det noen sterke historier, noen sånn, som du også har hengt opp i? Skal vi se, det har vært så... Det er så mange, mange historier, vet du, så hvis jeg skal trekke fram noen... Altså, jeg har prøvd å se om det er noen sånn, er det noe som kan gi litt
litt vitenskapelig, hvor de beskriver dette fenomenet. Blant annet så har hun beskrevet at lyskule den kan bestå av masse kuler inni seg, som syrer rundt. De har sett på dette i kikkert, men den lyskule har gått. Mm. Så har de sett faktisk at det er mange lyskuler som syrer rundt inni lyskule, som kan kaste ut lyskuler, og som kan trekke til seg lyskuler. Og det har faktisk fått på film også. Så den beskrivelsen som noen har kommet med når de har sett på lyset i kikkert med disse lyskulene inni seg, så det har vi også dokumentert, da, kan man si. Og det er også litt rart, da. Lyskuler som blir kastet ut fra selve hovedlyset. Du ser det som små lys som kommer ut. Men det er også motsatt. Hvor et lys, kule, som går over himmelen, du ser ikke at det er masse lyskuler inni på filmen, men du ser at plutselig så dukker opp en lyskule rett under hovedlyset, mens det beveger seg over himmelen, og som på en måte suger inn dette lyset, den lille lyskula, som ble dannet rett før lyset kom. Det er rett i det lyset kommer opp. Så det kan virke som flere lyskuler også. Men om det er alltid det vet du ikke. Men det er klart, du har jo noen opplevelser som når du blir vekt midt på natten av at det er så lyst på soverommet, ja, og du lurer på hvor lyset kommer ifra, så kommer det utenifra. Og du går til vinduet og ser hvor det er, så kommer det svær kule som beveger seg utenfor vinduet ditt, og så beveger seg videre nordover. Man blir litt... Man husker så gjerne sånne opplevelser. Ja, det vil jeg tro. Og så er det mange... Ja, mange vil jeg ikke si, men det er forvekslet med brann. Det var en som kom hjem... Det så ut som det var en hytte som brant. Men det var lyskule. Så fikk han jo komme seg dit. Han måtte gå litt bortover. Kunne ikke kjøre helt frem dit den gangen. Det måtte gå litt oppover i fjellet. Og så, da så han ikke lyset, da så han ikke varmen som han trodde det var. Han tenkte han skulle prøve å få redde noe fra hytta, ikke sant? Ja. Men han kom gjennom skogsholdet, da var det en åpning på kanskje 50-100 meter bort til hytta, så han at det var ikke hytta som brant, men det var et lys som var like stort som hytta, cirka 10 meter i diameter, som hadde formen var trekantet med spissen ned, og den beveget seg sakte ned på bakken, og med en gang spissen traff bakken, så skvatt den opp igjen. Og så gikk den sakte ned, den datt sånn veldig sakte ned, og med en gang spissen traff bakken, så skvatt den opp. Og sånn holdt den på. Og 10 meter stor, like stor som hytta. Og han sto der og bare helt så på det greiene her. Hvor langt unna sto han da? Mellom 50 og 100 meter, jeg prater om 70 meter. Ok. Og etter hvert så gikk den bakover, bak hytta, og ble gradvis borte, forsvant etter hvert. Han turte ikke å gå nærmere, eller? Nei. Han gjorde ikke det? Gjør det ikke. Eller tross å si noe, hvorfor gikk han ikke nærmere? Ja, hadde du gjort det? Selvfølgelig, da. Det hadde løpt, løpt mot lyset. Ja. Det er det man liker å tro, da. Man tror man er modere enn man er. Jeg fortalte historier om at jeg møtte noen ville gjess ut på Fornebu her. Når jeg har jogget, så har jeg jo respondert. Når gjessene angrep meg, da, det er fordi de ville beskytte barna sine, så responderte jeg på det minst mandige vis jeg kunne tenke meg, da, i stedet for å tenke sånn at jeg ville reagert med kontroll og jagde vekk liksom gjesten, så ble jeg veldig redd og hoppet bakover og lagde en sånn lyd. Så det er ikke alltid man reagerer som man tror man
vel gjort da. Jeg tror man alltid tenker at man litt mer heltmodig enn man kanskje da. Ja. Til og med står oppi det. Ja, og så tilbake til med kamera, huske på kamera man har med seg også. Ja. Det er, få opp det der kamera. Ja, men det er sånn der, men det er sikkert akkurat samme ting da. Det første, altså, jeg tenkte flere ganger hvis det skulle skje en flyulykke eller noe skulle, det er jo mye sånn sjøfly ut på Fornebu, hvis noen skulle deise ned i et bolig eller sånn, så ville jeg men da måtte jeg ha fått dokumentert det, eller at du ser fly på himmelen, så tenk om det flyet bare hadde seilt nå videre ned mot bakken. Om jeg kunne filme det, det er liksom det å få opp det kamera fort nok også da. Ja, det er, om man hadde gjort det. Ja, det spørs om man, noen ganger så får man håpe om man husker på å gjøre det, men det er lett for at man ikke tenker på kamera det første det. Man når det er i visse situasjoner så gjør man ikke det. Nei, gjør ikke det også. Men er det med alt du har opplevd og vet om hestehallen og alt av data, finnes det mange steder eller er det mange tilfeller rundt omkring i verden som hvor det foregår helt identiske ting som ja, har kommet til det? De gjør det. Ja. Det er ikke bare hestehallen. Det finnes en del andre steder også, rundt omkring i hele verden. Som minner veldig om hestehallen. Ja. Ja, og jeg tror det er, jeg vil si det er det samme, jeg vil jeg tro. Okay. Jeg selv har vært på noen av disse stedene. Og hvor er de? Første turen min gikk til Australia, helt nordvest i Australia, Kimberley heter det. Og det er jo så øde område, dette var i 95, det er så øde område det bor. Det er liksom mellom hvert hus, så er det snakker om 5-6 mil liksom, langs veien der. Mm. Og på grunnen til at vi reiste dit, det var at noen cowboyer, altså det er jo store kvegfarmer nedpå der, som hadde observert lysfenomenet, masse. Dette var på begynnelsen av 80-tallet som de hadde rapportert at det er slik. Vi kom dit i 95 noen år etterpå. Vi skulle se om det fortsatt foregikk, og det foregikk fortsatt. Mm. Så vi var der oppe ute i 12 dager, og var ute om natten, ute i ødemarken i Australia. Ørken, det var ikke så langt fra sjøen, men det var mye sand, og det var australsk natur, for å si det sånn. Mm. Og det var ikke noe hus, det var langt mellom de, mil. Mm. Men der så vi tilsvarende lysfenomen, og jeg fikk tatt bilder av det også, et par anledninger. Og grunnen til, det var disse hurtige lysglimtene, det var også den typen. Heldigvis så hadde jeg allerede blitt klar over det utifra hestene da, med disse hurtige lysglimtene. Så, og de er så hurtige at du er liksom, var det noe som skjedde, eller var det et blink, eller var det ikke? Mm. Du blir plutselig usikker. Men så visste jeg det at når det kommer ett blink, så er det ofte det at det kommer flere i samme periode etterpå. Så da pleier jeg å si til folk, hvis du ser et blink, eller tror du ser et blink, så ta bildet med lang eksponeringstid. Og når det er mørkt, så bruker du lang eksponeringstid på kamera. Og de gjorde det der også. Jeg satt opp kamera og tok bildet, og fikk med blå blink der også. Så det var samme. Det var interessant. Og så nevner jeg det at jeg hadde med også magnetometer der nede, som måler jordens magnetfelt. Og der gjorde utslag, den gjorde utslag på magnetometer også. Og det gjorde det ekstra spennende, da, for jeg følte med på den registreringen på magnetometeret. Og så begynte denne å bli litt mer urolig, større utslag mer, litt på det magnetiske feltet. Og så dukket lysfenomenet opp. Og så, det var ikke så lenge. Og så gikk det noen minutter til, og så øka magnetfeltet enda mer. Det ble virkelig, det var nesten så vibrerte. Og så dukket fenomenet opp igjen, vet du. Mm.
Og da også, da begynte jeg å bli, da begynte jeg å koble dette magnetfeltet. Nå må jeg følge litt mer her, for det ser ut som det en sammenheng, ikke sant? Når denne magnetiske feltet øker, så når den vibrerer, så dukker dette fenomenet opp. Og så øker det igjen. Og det øker, og fan, så det var veldig spesielt. Det magnet. Så sterkt magnetutslag det ikke blitt målt. Ikke som jeg vet om i hvert fall. Så det var cirka 1000 ganger sterkere enn det som normalt. Yes. Jo, det var i Australia. Så der var vi noen dager. Så men det hadde, den store aktiviteten hadde vært også på 80-tallet der nede, og vi var der i 95. Men det var fortsatt aktivitet. Akkurat som i Hestdalen, kan du si. Den store aktiviteten i Hestdalen forrige uke fra slutten av 81 til slutten av 84. Hvor det var virkelig stor aktivitet. Men nå det er aktivitet fortsatt, men ikke så på langt der så mye som det var den gangen. Og tilsvarende i Australia da. Så har jeg vært i USA, var der borte et halvt år faktisk, eller noen perioder da. Der var vi også ute og målte ute i ørkenen gjerne, hvor det også var lysfenomener. Og i Mexico har jeg vært. Der var det også i nærheten, ofte i nærheten av vulkaner. Da. Så det jo noen som hevder også at dette har noe med vulkanlys å gjøre. Så der fikk vi også sett det er det samme. Ellers så er det jo masse beretninger fra Sydamerika. Jeg har ikke vært der nede og målt og sett selv, men det er stadig vekk. Jeg har folk som jeg kjenner der nede, som stadigvæk forteller om observasjoner som de har der nede. Og der, Chile og Peru, gjerne. Så der er det også et aktivt område. Da. Når det gjelder slike aktive områder som jeg nevner nå, i USA det flere der også, så er det, de kan vare en periode på kanskje opp til år, hvor det større intensitet. Og når det går tilbake, da, så det fortsatt til stede, men det mye lavere intensitet. Det ikke så stor sjanse for å kunne se noe. Liksom. Men du har andre steder som mye mindre, da, hvor en slik tidsperiode med stor intensitet kanskje varer 2-3 uker, og så går det tilbake. Det liksom mindre aktivitet. Og sånn har det vært flere steder i Norge. Det var vel en periode det var vel i 81, men det var vært nede i både oppe i Namsos, eller Namsskogang er det vel, og nede i Agder en plass. Og du har visse sånne steder som det dukker opp fenomener i en kort tid, ja. En 14-dager, 3-ukers tid. Og så trekker jeg seg tilbake, så hører du ikke mer ifra den stedene. Men så er det enkelte steder, sånn som Hestdalen, hvor det snakker om år, og når det trekker seg tilbake, så er det fortsatt noe der. Liksom. Det er akkurat som liksom hele liksom større, på en måte. Ja. Den dag i dag, er det noe aktivitet der akkurat nå? Ja, det er fortsatt observasjoner der oppe. Men er det sånn moderne utstyr nå, er det ikke bare å sette opp 24-7 kameraer som observerer disse områdene som jo historisk sett på 80-tallet oppover har gjentatte lysfenomener? Kan man ikke sette opp veldig sylskarpe 4K-kameraer til å overvåke? Jo, det kunne man i prinsipp. Men det er jo kikk stå der og se på det, da, eller ha et registrering på det. Vi har jo hatt målinger der oppe som har stått og registrert hele tiden. Jeg har fått en del interessante observasjoner der også. Men når du skal se på dette her i ettertid, så er det veldig mye som er kjent. Da. Så hvis du skal lage et system som reagerer på lysfenomen, liksom, så
er det masse lysfenomen som dukker opp, som kjent. Mm. Så du får mye data da, som ikke interessant sånn sett, kan du si. Mm. Det klart vi kunne kanskje lage en bedre rutine altså, for å analysere bildene, og slik på en måte at de kjente lyset ikke ble så veldig mange av dem i hvert fall. Mm. Men det, ja, det kunne man sikkert gjort, men det, vi har i hvert fall hatt noe som reagerer på lys, men det blir rett mye data, og mye av det som ikke interessant. Det mye støy. Mye støy. Men det hadde jo definitivt vært altså oppsiktsvekkende hvis man med 4K-kvalitet og med at man greier å dokumentere noe så utrolig skal vi si med et skarpt bilde da, hvor du virkelig som greier å fange ting i mørket selvfølgelig og kanskje har en sånn veldig mange bilder i sekundene at man kan også gjøre sakte film uten at det blir hakket til for eksempel at man kan altså sånne ting virker jo veldig nærliggende og tenkte sånn jeg ville trodd at man hadde satt opp det her for lenge siden, ja. Så at det her sto bare og jobba egentlig, altså, så at man fikk, fordi at liksom, tror betalingsviljen eller interessen rundt knivskarpe bilder rundt sånne lysfenomener ville jo vært høyt, ville jeg trodd. Ja da. Ja, det er, vi har jo hatt en målestasjon som vi satt opp da i 98 var den satt opp den. Den har jo vært litt fra og til, det er vanskelig å holde i drift hele tiden. Ja, ikke sant? Men vi har jo fått noe data på det grønne slik, som interessant. Men i høyeste grad interessant, og nå er det jo såpass mye bedre utstyr også, som det hadde vært, absolutt vært på sin plass, og gjort fått bra utstyr, som vi kunne satt opp og få det på film. Hvem er det som har den aller, aller beste dokumentasjonen av, skal vi si, lysfenomener av dette slaget som oppstått i Hesthalen? Hvem er det som har det beste materialet som man kan se på? Ja, nå har jo, vi har jo det prosjekt Hesthalen, det går jo i seg ennå. Vi har jo lagt ut en del bilder der slik. Mm. Og så har vi har også kjørt det som vi kaller Science Camp, hvor vi har tatt studenter med opp i Hesthalen, hvor de er ute i felten og med kameraer og litt av hvert. De har også fått tatt noen bilder, og også på film, som på en måte viser fenomenet. Da. Mm. Det er vel det beste som har blitt tatt og ligger der ute. Jeg tenkte sånn rundt omkring i verden også, altså om det er noen som har, altså fordi vi kan godt kikke gjennom litt av de bildene du har ute i den mappa du sendte meg her, med JPEG-filer, men er det noen andre, fra de stedene du snakket om nå, i sted som du besøkte blant annet, og sånt, og som har det lignende fenomenet, hvor det er mange fellesnevnere, er det noen der som har et visuell dokumentasjon som er veldig bra, som er verdt å sjekke ut? Og det er så mye rundt omkring nå. Ja, det er ikke helt vanskelig å ha oversikten over det, kanskje? Nei, ikke nå, nei. Nei. Men skal vi, det blir jo litt sånn, for dere som hører på, så blir jo det her kanskje litt begrenset. Kan vi prøve å forklare litt og sånt? Og hvis vi skulle kikke på noen, skal vi si, litt sånn nøkkelbilde fra Hesthalen, som... Skal vi se, nå husker jeg ikke navnet. Om du husker filnavnet på disse her, da? Der har vi, vet du. Det var så stort. Så du kan sikkert maksimere det bildet der, ja. Der har vi øvet. Mm. Det er vel det beste. Det ble tatt under Science Camp i 2007. Akkurat. Og det var en spennende historie, for det begynte egentlig med at radaren, som italienske forskere hadde der oppe, begynte å registrere noe allerede litt over 8 på kvelden. Og dine registreringene fortsatte på radaren hele tiden utover kvelden. Og så begynte vi å se noen blink rundt omkring i dalen. Det var vel sånn 9:30. Begynte vi å se blink, det var da vi først ble klar over dette her. At det var noen ting.
Og så kom det disse blinka, det tok jo noen minutter før neste blink kom. Og så kom det enda den tiden mellom hver blink, altså det var kanskje 5 minutter første tida, så ble det 4 minutter, altså litt kortere tid, og så det begynte 9:30, og så klokka 10, så var disse blink, da kom de så ofte, og så kom det det som jeg kaller outbreak, da ble det som en eksplosjon av det du ser på det bildet her, slik. Kan du forklare hva vi ser på her nå, for til de som hører på, hva er det vi ser i bildet? Du ser, dette et bilde som har tatt på 30 sekunder, så den lyse gule streken som du ser her oppe, med litt gulere og litt rundt, det hvordan dette her har beveget seg. Mm. Det farven som du ser nede i nedkant på bildet, det det optiske spektret på lyset. Og ved å analysere disse farvene, hvor mye det av hver farve bortover, så kan du fortelle litt mer omkring hva dette lysfenomenet da. Her, for eksempel, hvis det hadde vært gass, for eksempel, så ville du sett det som noen prikker i det farvespektret her nede. Men her ser du som du har gjemt på alle farvene, og det jo sånn typisk som kan være hvis det mer fast objekt og varmestråling. Mm. Det var 2 slike outbreak. Dette det ene. Og etter den andre, som kom omtrent samtidig, så slutta disse blinka. Da var lyset helt borte. Det var ikke noe mer blinket i det hele tatt. Det var akkurat som det var over hendelsen. Men den radaren til disse italienske forskerne, den fortsatte å registrere ting. Og den holdt på en halvannen time til etterpå, før den sa at nå var det ikke noe mer. Så det var akkurat som radaren på en måte skjønte at det var noe, og så, eller visste at det var noe. Det var også tatt opp en film, skal vi se om der var den. Å fy fader! Jeg filmer det, jeg har det på tape! Jeg har det her! Og dame! Hva ser jeg? Her engasjement også. Ja. Fy faen, det bare brent opp! Jeg zoomet det, det bare splittet med flere... Filmer du det? Ja, jeg fikk det. Jeg pleier å si til lærere som har underviser i fysikk for studenter og sånn, for ungdomsskole da, om de har den engasjement hos sine studenter. Og så pleier jeg å si det at ta dem ut i felten og observere ting der. Fordi dere som hører på nå, så er det jo absolutt verdt å gå inn i YouTube-versjonen av denne praten her, og gå inn og kikke på det bildet vi så på RST og det videoklippet som jeg skal legge i egen rute i YouTube-versjonen her, så dere som hører på må gjerne gjøre det etter å ha hørt på dette her også, så er det noen flere interessante ting du vil hente opp fra? Det jo Science Camp, den som du og andre filmen som du lastet ned. Feltundersøkelsen, 4.-5. september, ser vi et videoklipp her nå, en gjeng med ungdommer som går gjennom skogen. Er det deg som gikk til slutt? Det er ikke det. Nei. Dette er Rognefjell, står det her. Ja. Og dette her er da i Hestdalen? Ja. Det er oppe i fjellet. Dette er ikke samme videoklippet som i sted? Nei. Det tatt i 2002. Så det er ikke så... Det er sånn blinkende lys, da. Ja, det er litt... Du får fram engasjementet til studentene, i hvert fall. Ikke sant? Så disse lysene som vi ser nå, bare som flasher rundt der, det er... Det er det samme fenomenet vi så i sted, ja. Og det er sikkert tatt full zoom også på disse amatørvideokameraene sine, så at det er vel så nærme de kommer. Ja. Det er spennende. Men Science Camp har vært egentlig ganske vellykket. Science Camp har vært veldig vellykket på den måten at det skaper engasjement. Mhm. Og
Så vi har hatt nesten kø av studenter og elever da, som ville være med på noe sånt nå. Akkurat som dette her. Ja, de kan tenke at det er spennende, ja. Ja. Det er helt klart noe sikkert mange har lyst til å både få oppleve og... Jeg kunne se om jeg var inne på tanken om jeg skulle ta oss og ha en liste frem på meg, så kunne vi... Så hva, er det noen andre i bildene jeg skal hente opp nå, så vi kan... Du har jo den som jeg, min første observasjon, HK02-2. Skal vi se, her er det bildet jeg har hentet opp her. Ser vi da et fjelllandskap med snøkledde fjelltopper og et... Ja, det er ikke snøkledde. Det er tatt i september. Det er ikke snø, det er rett og slett... det er tatt i mørket, lang eksponeringstid. Akkurat, ja. Det så virkelig ut som et, så nesten ut som et dagtidbilde, det her med ja, litt sånn et 70-tals stillfoto med snøkledde fjellformasjoner. Så dette er nattbildet, altså. Det er nattbildet, ja. Og akkurat, det som ja. Du ser som snø nede på fjellet der, det er mose. Det er mose, det, ja. Ja. Og det som du kan legge merke til også, altså du ser kanskje lysfenomenet midt i der slik, og det var det som gikk rundt halvannen times tid som jeg pratet om min observasjon. Dette er en av de bildene på min observasjon, første observasjon. Mm. Og du ser også fjellet i bakgrunnen, bakkanten der slik, langt opp i bildet. Og ja, akkurat her. Så ser du kanten på fjellkanten, som er fjellet i bakkant, da kan du si. Så det var faktisk nede i dalen, det der bildet der slik. Mm. Og... Det har blitt tatt også et annet bilde som jeg nevnte. Den heter H-Han. Så trykk på H-Han, men det ser ut som en han. Hånd, liksom, som klyper. Men det er tilfeldig at det er sånn, selvfølgelig. Og det er jo et annet bilde som ble tatt av det samme fenomenet den kvelden som vi observerte det. Akkurat, og dette her er veldig innzoomet. Det er innzoomet. Ja, jeg regner med. Ja. Akkurat. Oi, da mistet jeg den, skal vi se. Ja, ja. Noen andre ting her vi burde ta en titt på? Som er... Det er jo, mange av de bildene er tatt tidlig på 80-tallet. Mm. Fra... den ene fjelltoppen, så du har i og for seg jo mange interessante bilder her slik, av fenomenet som ble tatt den gangen. Alt fra blå lys, blå spiral kan du klippe på. Det er også, det er ble tatt på under en science camp. Mm, blå spiral, ja. Ja. Og dette her er også lang lukketid, så dette er da spor av... 30 sekunder. Ja, akkurat, ja. Hvorfor ser vi hvis du ikke tar så lang lukketid, og hva... Nei, vi må bruke så lang lukketid når det er natten, for å få med oss noe av landskapet i det hele tatt. Mm. Det er mørkt der oppe, vet du. Er dette her også dette blå spiralbildet jeg ser på nå, som ja. Heter 254-0012? Er dette også tatt på... i mørket? For det her ser jo helt ut. Ja, det er også tatt på mørket, men med så lang eksponeringstid. Mm. Det er utrolig sterkt lys fra dette fenomenet da. Ja, skal vi se, nå er vel noe av disse lysene der er vel av hus, vil jeg tro, så det som er interessant der, det er vel den blå spiralen, vil jeg tro, hvis det er det bildet der som vi har, gjennom meg. Oh ja, ok, så lyset er fra husene, selvfølgelig. Så det. Det at han oscillerer, svinger, sånn som du ser på det bildet der, slik. Mm. Det er også litt spesielt. Da. Og det har vi også registrert tidligere, en del år tidligere, under vår første feltaksjon, hvor det kom et lys som begynte å svinge opp og ned, og vi fikk heldigvis med på kamera. Mm. Vi hadde alle kamera på stativ selvfølgelig, under lang eksponeringstid. Så under den
når dette lyset begynte å svinge frem og tilbake, da, så ble det større og større enn svingningen, og så ble det plutselig så ble det borte. Og den svingningen var så stor at du kunne faktisk se det med øyet. Altså. Og så hadde vi fått med den svingningen på kamera. Da. Yes. Dette her med tyngdekraften og sånt, har du forsket og studert det? Er det noe å ta med inn i disse forskningsprosjektene? Ja, tyngdekraften er ikke noe som jeg kunne tatt med i det hele tatt. Er det ikke med i noen kalkulasjonene eller i beregningene? Eller, nei, det er ikke noe tegn som vi har ikke noe som vi kan måle noe tyngdekraft på, nei. Noe vekt. Det er liksom ikke noe vekt, det er ikke noe fysisk på den måten. Nærmest vi har vært fysisk, det er de spora i snøen egentlig. Ja. Og det er ikke så vi er, så den, det har ikke vi med, altså. Nei. Vi har ikke noe grunnlag for å kunne bruke noen beregninger på det heller. For det er jo ofte sånn der med de, hvis vi tar for oss den her videoen som var på 60 Minutes nå, hvor noen piloter hadde dokumentert og kommentert opp på noen fartøyer eller noen lysfenomener som forsvant ned i havet, som også var sånn videoklipp som ble frisluppet nå i år, tror jeg. Der var det jo sånn at disse lysfenomenene eller fartøyene, de beveger seg i et mønster eller på sånne måter som er i strid med tyngdekraft og hva som er mulig å få til med hva vi anser som ja, mulig, da. Ja. Ja, det er mange spennende observasjoner sånn generelt. Men tyngdekraft har ikke vi hatt noe mulighet til å gå inn i på den måten. Nei. Hva tenker du om disse tingene som har kommet ut fra Pentagon og CIA og USA den siste tiden nå? Ja, det synes jeg er veldig interessant. Det ene er den der effekten det vil få kanskje på folk, eller få holdninger til fenomenet. Sånn som jeg nevnte, det at dette er sånn tabuområde som har vært. Det har liksom gradvis hengt med hele tiden, selv om det har blitt mindre og mindre. Da. Og etter hvert som nå begynner datamengden overalt, og du kan liksom ikke si det at dette eksisterer ikke. Liksom. Du kan ikke latterliggjøre dette lenger, sånn som man holdt på med før. Så det er kjempebra, egentlig. Men det er gått fra land til land, egentlig. Men noe store nå er jo USA, da, som på en måte aksepterer at det er et fenomen. Jeg kan jo nevne det at vi hadde besøk fra USA i 1985 under vår andre feltaksjon. Det er mange år siden, av en som heter professor Jod Allen Hynek, og han ble jo engasjert av det amerikanske forsvaret han på 50-tallet for å bortforklare alle de UFO-rapportene de fikk inn den gangen. Og det holdt han på med i mange år, og jobben hans var å bortforklare det. Men så hadde han jo undersøkt disse fenomenene, og han satt jo ikke bare på kontorpultisen og kom med en sånn forklaring med en gang, liksom. Han gikk jo ut i felten og undersøkte dette her slik. Men så ga han seg til slutt, og han sa det at han hadde ikke samvittighet til å holde på lenger, fordi han trodde ikke på forklaringene sine selv engang. Nei. Og så hadde han undersøkt det såpass at han visste at det var noe her. Og da slo han helt om, og begynte å jobbe for saken i stedet. Akkurat, ja. Er det flere av de personene der? Han er vel det mest kjente som har gjort det på den måten. Så fra å være helt skeptisk til fenomenet, til å skjønne at her er det noe, og begynne å jobbe for det i stedet. Hva legger du selv i, hvis du skal spekulere litt høyt i de her videoene som blir sluppet av Pentagon, og de her, hvis nok sånne ting som forsvinner ned i sjøen og sånne ting også, så hva fikk du ut av det?
Det er også underlig. Undersjøisk objekt. Man har jo sett komme opp fra sjøen også. Okay. Det har vært også oppe i Klomma, i 1983 var det vel også en slik observasjon. Hvor? Oppe i Klomma, det var i 1983, en historie av den flappen som skjedde der oppe da, i 1981 var det. Et lys som forsvant ned i Glomma, eller var det snakk om... Det gikk opp. Det gikk opp. Gikk opp fra Glomma? Det var lys. Ha. Ja, så det er slike historier rundt omkring, av den type ting. Er det et sted? Ja, beklager. Og det der med i hvor stor grad fysisk er det, det synes jeg er veldig interessant. Altså, vi vet det får inn på kameraer, og får det inn på instrumenter, så det er noe til stede. Men i stor grad hvor fysisk er det? Er det bare fysisk? Og så har du det der tilfellene hvor du får inn på radaren, hvor vi ikke ser noe med øya våre. Mm. Det er noe der i atmosfæren, men som ikke blir registrert med kamera, da er ikke lys i hvert fall, eller andre synlige ting. Og så har du, det går langt til, altså fysikk og ikke-fysikk, har det noe med saken å gjøre, det synes jeg er et interessant tema. Og kvantefysikk og den type ting også, da. Om sanne ting må inn for å forklare det litt mer grunnig. Men da blir det plutselig mer et komplisert område, selvfølgelig. Ja, det tror jeg. Men havet er jo er et sted hvor vi har minst oversikt over den planeten her, så er det vel hva som skjer i de store havene. Jo, det er klart. Ja. Men det er klart... Sette opp instrumenter og få måledata, det er mitt minning. Men du omgjør deg med mennesker som sikkert elsker å snakke om aliens og fartøyer og filmer, og som jo kanskje enda mer engasjert i den samtalen der. Så da må du hele tiden jekke ned samtalen til det vitenskapelige spektet. Jo, det er klart. Det er litt din oppgave. Ja, så har jeg sett det selv da, vet du. Ja. Så det er bare jo, så når de forteller om, men det er klart, det er viktig å skille mellom data du ser, eller opplysninger du har. Du kan forklare farekosten sånn og sånn. Men derifra å si det at her er det vesener fra den og den planeten, akkurat der, hvordan kan man vite det, liksom? Det er akkurat der, altså, beskrivelsen av farkosten er grei, og hvordan det ser ut. Men å tolke hvordan den kommer, det blir akkurat som du ser en bil bort på veien der, og så sier du at ja, den kommer, som du ikke ser noen skilter av, den kommer ifra, ikke sant? Du vet jo ikke det. Men altså, når internasjonale store fenomener falt vel over en sånn at det er en legende, en sånn forhistorisk sak i Zimbabwe og alle steder, hvor det er en sånn fartøylegende som har blitt brakt gjennom generasjoner, hvor de også har tegnet i form av runer, eller altså, hvordan de har overført det her fra generasjon til generasjon, men der er det visst nok en helt sånn ubesuddlet UFO-historie, som jeg falt over. Det må ha vært Joe Rogan, selvfølgelig, men har du hørt om det? Nei, den har jeg ikke hørt om. Jeg kan ikke noe om det selv til å gjenfortelle, men jeg tipper det er mange sånne type anekdoter som sikkert får mer oppmerksomhet enn andre. Ja, og det er jo mange, mye som man tolker dit hen. Ja. Og det er klart, hvor mye bevis skal man ha for å si at man kan tolke, eller man kan jo si, man kan jo gjøre det, men under da forutsetningen at man sier at dette her er en antagelse, og man tror at, og så videre, og så ikke si det at det er sånn det er, med sikkerhet. For akkurat der må det gå
en litt grense, synes jeg, fordi at skille mellom fakta og fiction, liksom. Mm. Hvor går grensen? Mm. Det tror jeg viktig, og det vel kanskje det også som at mange har nok en tendens til å legge på litt mer, og kanskje for oss å få en forklaring, mm. og en som de kan tenke seg selv. Mm. Og så ingen andre gir dem den forklaringen, så må de lage det slik at det blir en forklaring. Det er det. Mm. Det blir, og man blir gjerne litt farvet av det man hører også. Da. Ikke sant? Jeg har også sett på noen historier som jeg har hørt som jeg synes er hvordan kan du vete det, liksom? Mm. For eksempel når du ser et lys med vinduer på, det er vanskelig for å fatte hvordan man kan se vinduer på et lys. Mm. Hvordan kan du vite at det er vinduer? Altså, det er jo et lys. Ikke sant? Ja, så tenker de seg litt mer grunnig etter, men ja, det var vel ikke det, ikke sant? Mm. Men det der oppfatning, det er nok antagelig et bilde de har hatt fra før av UFO, mm. hvor de har sett et bilde med en farkost med noe som er vinduer på. Mm. Og så har de lagt det bildet inn i sin observasjon. Og så har det på en måte observasjonen blitt dreiet litt rundt, slik at det blir litt annerledes enn det de egentlig så. Mm. Har du vurdert noe som dine egne observasjoner med liksom det samme biaset der? Jeg har vært veldig obs på den faren der, slik da. Mm. Så det har jeg prøvd å holde meg så langt unna. Ja. Men hva er det som skjer av spennende ting fremover nå da? Hva er det personer som deg selv og UFO-interesserte og lysfenomeninteresserte er det noe man venter på nå, at det skal avdekkes noe mer informasjon? Er det noen spennende ting som skjer sånn forskningsmessig som er liksom sånn hot topics nå? Det er vel det som er akkurat nå, er vel den åpenheten som skjer rundt omkring. Ja. Og resultatet av det da. Mm. Og kanskje spesielt det som skjedde borte i USA, hvor det også der har begynt å akseptere at fenomenet, altså UFO-fenomenet eksisterer, der kaller de det UAP da. Mm. Og som en konsekvens av det kan være flere ting. Det ene kan jo være forhåpentligvis at det kan bli litt mer forskning på dette her. Mm. Og det andre kan jo være også at flere folk tør å fortelle om sine opplevelser. Mm. Det er også positivt. Positivt i hvert fall for folka, og det kan jo hende at det kan komme opp noen opplysninger som gir et større bilde av hva er det som egentlig foregår. Mm. Ja, spennende tid i vente her da. Ja. Hva er det du gleder deg mest til selv? Er det bare hva tiden måtte bringe, eller har du noen sånne egne forskningsprosjekter på gang som du skal starte på, eller? Nei, jeg har ikke noe direkte forskningsrelaterte saker nå, da. På fenomenet, så det blir bare sånn småting som jeg driver og holder på med, men det er klart, har opparbeidet meg et kontaktnett etter hvert, og mange av de driver med mye spennende type forskning. Jeg vet ikke om jeg husker, jeg nevnte Society for Scientific Exploration, som ga ut sin egen Journal of Scientific Exploration. Mm. Den ligger på nettet forresten. Ja. Så folk kan fritt gå og lese de vitenskapelige paperne som er laget på tabuområder. Mm. Og ikke bare UFO, men også andre tabuområder. Akkurat. Og det er veldig spennende, synes jeg. Og consciousness, som heter på engelsk, er jo et hot tema, da, hvor stor grad den influerer på vår bevissthet. Liksom. Mm, ja, det har jeg jo snakket litt med Terje Toftenes også, som å gjøre en litt sånn større episode på. Menneskelig bevissthet og underbevissthet og alt disse. Ja, riktig. Hvor de lærde strides om sikkert frem og tilbake, og hva... Det er mye spennende som skjer der, altså. Mm. Og
Det er jo enkelte som hevder at hvis neste store vitenskapelige opp det som skjer av nye paradigmer liksom, det da må man bringe inn den der konsensus-saken. Som er sikkert det vanskeligste å dokumentere og forske på mål og hele pakka, men at det... Ja, det er så lenge du ikke kan ta fysisk og direkte måle sånn helt konkret sånn sett, så blir det vanskeligere å sette opp noen måleprinsipper og i hvor stor grad det påvirker, er selve måletageren som påvirker resultatet også, ikke sant? Mm. Sanne aspekter kommer inn, det er jo også kjent. Er det noe med noe før vi runder av her, noe med noen aspekter eller noen ting vi ikke har pratet om som vi burde touche innom, eller har vi vært gjennom det aller meste nå, føler du? Det er sikkert veldig mye mer vi kan snakke om, men det er noe... veldig mye snakk. Jeg har snakket mye om hestaren, og at vi har tatt med skolepersonell opp der, elever, science camp, store opplevelser. Det at det blir mer og mer åpenhet nå, og at det er et, når det gjelder hestaren, så er det et allment akseptert fenomen nå. Vi har bevist at det er der oppe. Så det som jeg håper på er at folk slipper å måtte føle de må holde opplevelser, store opplevelser inni seg, at de tør å snakke om det. Det er også... at det er akseptabelt, ikke tabuområdet lenger. Det synes jeg er litt viktig, den aspekten også. Akkurat som han der på 80 år som ringte meg og fortalte om sin historie når han var 20 år, ikke sant? Ikke sant? Det er nok enklere nå, men jeg tror det er også fortsatt veldig mange, og det kommer sikkert veldig an på hvilke slags sosiale sirkler du er i, hvilke yrker du har. Hvis du er en tillitsperson i lokalsamfunnet eller i et kommune, at du da, eller er forfatter da, eller skal gjøre noe som at du har en UFO-interesse eller en akademisk interesse, og så blir det ene forkludret, eller du kan rett og slett, dine meningsmotstandere kan jo diskreditere deg, og de kan jo ødelegge din troverdighet ved å blande inn dette her. Da. Så det er jo mange sånne mekanismer der som sikkert kommer til å være der veldig lenge, tror jeg da. Ja. Dessverre. Det er nok det. Så er det bra at vi har sånne podcaster der, som kan holde på i 3 timer, og virkelig bare komme oss i dybden av materien her. Jeg håper du synes det har vært givende. Jeg synes det har vært veldig lærerikt og veldig spennende og morsomt å høre mer om det her. Ja, veldig ordentlig å kunne snakke om dette her slik også. Veldig hyggelig å være her. Ja, det må jeg si, veldig hyggelig at du tok tiden, og så håper vi kanskje får til mer prater i fremtiden, når det skjer ting, og hvis du skulle begynne på noe nytt, eller at vi har noe viktig, skal vi si, current affairs vi må snakke om, så tar jeg gjerne en prat igjen, altså. Ja, hyggelig. Da må jeg si tusen takk for praten, og så høres vi igjen snart. Tusen takk. Yes.